Yo, yo, Andreas. Yo. Jeg vet at vi har mange spennende ting å snakke om I dag. Det tror jeg. Eller spennende, annerledes, utforskende. Kanskje åpne folk sin tankegang og sinn litt. Det tror jeg vi har til felles og har lyst til å gjøre I dag. Og det jo lørdag morgen, det jo perfekt for å snakke om... The litt supernatural stuff. Helt klart. Der kan vi nok rante litt fritt I dag, tror jeg. Ikke sant? Hvor skal vi starte den reisen her, da? La oss starte litt med min reise, da, for jeg synes den litt sånn... Jeg tror den litt stereotyp I forhold til mange av oss som på en måte har brutt litt gjennom kulturen vår og vanlige tankemåter som så... Som har vært veldig sånn tradisjonell tankemåte om virkeligheten vi lever I, og... Og selv da. Jeg tror mange har hatt, jeg tror mange kan kjenne seg igjen I mye av den reisen min da. Så den ikke unik, men den spennende. Fordi jeg har alltid vært veldig interessert I naturvitenskap og liksom det å finne ut av ting. Jeg har alltid vært veldig nysgjerrig som unge. Så når jeg vokste opp så var jeg alltid en som utforsket og prøvde å ja, lese alt om, liksom, alt om dinosaurer, alt om space, alt om... Sånne ting jeg kunne komme over da. Jeg var alltid veldig, jeg ble jo veldig, kan du si, indoktrinert I vanlig vestlig vitenskapelig tankegang da. Så jeg var veldig, kan du si, materialistisk, reduksjonistisk I den grad at jeg ble veldig opptatt av at alt kunne forklares med sine, ved å redusere det til sine minste bestanddeler, ikke sant? Sånn som typisk vitenskapelig approach. Så jeg var jo en veldig ateistisk type, men det endret seg brått når jeg kom over, jeg ble introdusert for psilocybin da etter hvert, gjennom en venn av meg. Og det jo da, som du vet, en psykedelisk sopp, som... Jeg trodde det da var liksom et rusmiddel, det var det jeg hadde lært på ungdomsskolen og sånt, da jeg var kanskje 20 år gammel. Og så tenkte jeg, så det her må man jo prøve. Og jeg regnet med at det skulle bli liksom litt sånn talkete og weird, sånn som man blir når man tar en joint for eksempel eller sånt. Men det ble jeg ikke, så tvert imot så ble jeg liksom, den opplevelsen der da, den startet på en måte en reise som forandret veldig mye I meg da. Den første gangen jeg prøvde det, så var jeg så sjokkert over at jeg, altså plutselig så var jeg inne I et landskap hvor du så helt fantastiske, vakre, ubeskrivelige ting, fraktaler som spinner seg innover I uendeligheten, og fokuset var superklart, og verden så helt annerledes ut da, og så tenkte jeg liksom, shit, her har det skjedd noe gærent. Hvordan I all verden kan dette her ha bare blitt ignorert? Jeg leste en paragraf I jeg husker ikke, samfunnsfagboka, om at dette her var et rusmiddel, liksom, det jeg husker. Og så har de bare skjøvet ut til side. Jeg bare, her har det skjedd noe feil. Her det noen som ikke har gjort hjemmeleksa si, fordi det her noe stort som har blitt oversett, tenkte jeg da. Jeg visste ikke så mye mer om det, at det var jo selvfølgelig andre som har undersøkt dette tidligere, men som samfunn så har vi ikke noe forståelse for potensialet som ligger der da. Ja, så etter det så gikk jeg vel gjennom en, eller det vil si, jeg skjønte, det første opplevelsen var sånn at den vekket en nysgjerrighet. Og så når jeg gikk dypere inn I dette, og eksperimenterte mer, så endte det opp med en veldig kraftig opplevelse som var en slags ut av kroppen opplevelse hvor jeg forsto at bevissthet og kropp ikke nødvendigvis altså at ikke kroppen nødvendigvis produserer bevissthet da. At bevissthet kan eksistere separat fra kropp og det trigget en veldig stor identitetskrise I meg da, siden jeg var en ateist, jeg var materialistisk reduksjonistisk, jeg var rasjonalistisk Og så plutselig hadde jeg en veldig kraftig subjektiv opplevelse, hvor jeg liksom skjønte, oh shit,
ok, dette her buddhisten har snakket om i tusenvis av år, det ikke helt på jorda likevel. Det, så jeg gikk inn i en slags identitetskrise, og måtte forstå hva som hadde skjedd da, med meg. Jeg var nødt til å forstå den opplevelsen jeg hadde hatt. Det krasjet litt med alt krasjet, hadde lært. Det krasjet veldig med alt. Alt jeg hadde tenkt. Ja. Det veldig digg når man vokser opp og lærer matte og fysikk, og liksom, ja, dette kan jeg forklare. Mm. Det funker sånn og sånn. Mm. Det greit. Og plutselig en dag så tester du noe fra naturen, og bare får en liten oppvåkning at, oi, det er ikke helt svart og hvitt. Nei, ikke sant? Det ikke det. Så, ja. Jeg prøvde å forklare dette med, jeg har jo hatt like opplevelser som deg, dette med bevissthet og kroppen. Det er vanskelig å forklare til folk. Mm. Det er det. Som ikke har opplevd det selv. Ja, det er det, og det er derfor det har falt litt på sidelinja også, kanskje, at vi har på en måte trukket en konklusjon om at vitenskap baserer seg på alt vi kan sanse og måle og fatte med sansene våre. Men det som sanser, det som observerer, det som sanser, den observatøren, der har vi jo vi har ikke noen metodikk for å bevise at bevissthet, hva bevissthet er da. Ikke sant. Den, så vi har bare tatt noen slutninger som egentlig vi ikke har noen belegg for å ta da. Mm. At hjernen produserer bevissthet. Men det viser seg jo både i mange former for altså, kvantefysikk og ja. Jeg har et litt bra eksempel på disse forskjellige verdene. Det er en sånn Harvard-talk. På Harvard, hvor det liksom mange hundre studenter, og så det to verdenskjente hjerneforskere, og så det han, jeg tror det Sadhguru, en av disse indiske guruene da. Og så snakker de om hjernen og bevissthet, og hva sjelen ikke sant? Ja. Og så spør de først hjerneforskerne, ikke sant? Hva tror dere bevissthet Og så sier de, nei, basert på vår, det lille vi måler da, av en bitteliten del av hjernen, så kan vi se på det på den og den og den måten. Men dette veldig smalt. Mm. Ikke sant? Vi kan måle at et eller annet beveger seg, eller et eller annet mønster skjer i hjernen. Noe sånn. Mm. Så kommer neste hjerneforsker og sier noe litt lignende. Og så sier begge sånn, men nå tror jeg vi må la Sadhguru si hva han mener, fordi han har en mye større forståelse enn oss da. Han har liksom studert disse 1000 år gamle tekstene og kan forklare bevissthet på en helt annen måte enn det vi kan. Og første gang jeg så den, så fikk jeg sånn, wow, det ganske, den må du sjekke ut på YouTube. Mm. Det et veldig sånn godt eksempel på at ikke sant, vi har en ganske, med forskning i dag, ofte da, en ganske sånn smal inngang på et problem. Og hjernen jo helt, en helt enorm avansert organisme i oss. Så den anbefaler jeg folk å sjekke ut. Ja, kult. Det er som du sier, og jeg husker den opplevelsen som jeg hadde da, i 20-årene, den startet da en reise hvor jeg var nødt til å på en måte utforske veldig mye mer da, av alle disse forskjellige substansene som påvirker hjernefysiologien da. Psykoaktive substanser. Så jeg startet egentlig ganske systematisk med å utforske de forskjellige tingene som finnes, og leste veldig mye. Spesielt fysikk og sammenhengen mellom fysikk og bevissthet. Du har jo mange som snakker om selvfølgelig fenomener innen kvantefysikk som kan indikere da, at bevissthet har en grunnleggende funksjon i universet. Så tanken ikke helt fremmed selvfølgelig, men det er som du sier, det vanskelig å bevise. Da. Mm. Det vanskelig å liksom verifisere. Vanskelig å måle. Vanskelig å måle. Ja. Svært vanskelig. For du har med å gjøre med observatøren, det som liksom det som kommer før alt. Det er noe vi tar for gitt. At, så har vi en slags sånn idé om at bevisstheten vår inni mellom øynene, mellom ørene våre. Mm. Vi føler at vi sitter inne i hjernen vår og inne i hodet vårt og styrer kroppen, men hvis man bare mediterer litt eller
utforsker seg, utforsker feltet litt, så så kan man fort komme i kontakt med noe mye større da. Ikke sant? Mm. Og det som er spennende med det her er jo at det samme skjer jo med folk som tester det i hele verden. Nettopp, akkurat det. Det er ikke noe unikt. Nei. Eller, altså, du hadde jo din unike opplevelse, men det du forteller etterpå, mm. det er ikke noe unikt. Det er ikke det. Det er akkurat det, og det er det som er så morsomt. Altså, når jeg leser dette, så de kaller det sånne åndelige opplevelser, eller mystiske opplevelser, hvor du, hvor du, hvor du opplever en slags egodød, hvor bevisstheten smelter inn I omgivelsen, og du kjenner en veldig sterk enhet da, med universet. Det er jo det mange oppnår kun gjennom meditasjon eller yoga og sånne ting. Buddhistene kaller det for satori, øyeblikk. Så spesielt en runde jeg hadde. Det var en fase av livet mitt. Jeg har lagt dette litt bak meg nå egentlig, men det var en 5-årsperiode hvor jeg eksperimenterte veldig mye. Og det var mange hendelser som står ut, da, men en av de største som trigget den første krisen min. Som betyr veldig mye for meg på en måte, den opplevelsen. Da hadde jeg liksom tatt en ganske høy dose, litt sånn fulgte Terence McKenna sine formaninger om 5 gram I stille mørke og så videre. Og så kjente jeg det kom en sånn kraftig bølge, for det kom gjerne litt bølger, ikke sant? Og så bare separerte bevisstheten seg veldig tydelig fra kroppen, og så husket jeg, det var bare sånn, åja, shit, det går jo ikke an å dø. For det konseptet med døden ble bare så latterlig. Det var liksom, selvfølgelig kan ikke dette dø. Det her evig. Og da kom jeg I kontakt med noe sånn utrolig vakkert og dypt sannhet da, inni meg, som ingen kan på en måte fortelle meg at det ikke var sant. Da. Ingen kan, eller så, man kan prøve det selvfølgelig, men jeg vet jo at det var en sann opplevelse. Mm. Det var min opplevelse, det var min, jeg husket det, at det jeg egentlig er en evig kilde, og det det samme som du og som vi alle og at den uavhengig av det som skjer med kroppen. Da. Mm. Så det var en veldig spirituell opplevelse sånn sett. Og jeg husket på en måte tilbake til, ja, det vanskelig å beskrive da. Det blir, når man setter de tingene her I ord, så merker du at du reduserer veldig mye av det. Mm, det akkurat det. så det liksom, man kan bare fortelle litt rundt det, men det var vakkert. Så og senere så begynte jeg da å utforske ganske mye med ayahuasca også. Og det var, da begynte egentlig det mer personlige arbeidet med å en ting når man har disse opplevelsene, så kommer det kanskje litt ut av kontekst, og du kan, men når man begynner å integrere det mer, og begynner å jobbe med seg selv, så avdekker man jo, så ser man jo veldig mange aspekter av seg selv, da, som gamle programmeringer og mønstre og atferdsting, mønstre som du bare, bare våkner opp til, da. Du forstår, oh shit, hvorfor holder jeg på med det? Hvorfor røyker jeg, for eksempel? Jeg røyket jo på den tiden, sigaretter. Mm. Hvorfor vil jeg gjøre kroppen min så vondt? Eller fordi jeg så hvor vakre vesener vi da, og hva vi egentlig, altså at vi, ja, så det ble mye selvarbeid da, kan du si, personlig arbeid I den perioden også, spesielt, eller det prøver jeg jo renne seg selvfølgelig, men det akselererte den prosessen da, kan du si. Ikke sant, det jo, som du sier, man får opplevelser som viser deg at det finnes mer enn den boksen du lever I, mm. og at innenfor den boksen du lever I, eller de mønstrene eller vanene du har, så det kanskje noen ting du gjør som ikke bra for deg, mm. men det vanskelig å se til vanlig. Det det. Man blir, det, man tror på tankene sine, man tror på programmering, man tror man programmeringene sine. De fleste av oss gjør det, og jeg gjør det den dag jeg også selvfølgelig, men nå jeg I hvert fall klar over at jeg mer, at jeg, hvis jeg jobber litt med meg selv, så kan jeg frigjøre meg fra tankemønstre som egentlig feil. Da. Alle tanker vi har jo en begrensning av virkeligheten, kan du si. En definering av noe som egentlig udefinerbart. Jeg har en Oscar som har vært her på podcasten før. Han jo, han jobber jo som terapeut med psilocybin og MDMA. Ja, nettopp. Og han har jo sagt det at, eller når vi har snakket sammen da, så sier han det at, ikke sant,
det det også mange andre som, som sier, etter du har vært gjennom en sånn opplevelse, så du på en måte hjernen din mer åpen for å danne nye gode vaner og fjerne dårlige. Du har liksom renset harddisken. Mm. Du starter med litt clean slate. Ja, det en god analogi. Ikke sant? Du, du har renset, og du har blåst ut støvet. Mm. Og så sa han det, den, den kommende liksom måneden etterpå er egentlig den viktige. Mm. Og den veldig mange undervurderer da. For da er hjernen helt på og klar for å ta inn nye vaner, fjerne seg med gamle. Men hvis du hopper rett inn i vanen din igjen da, mm. så glemmer du og så går du bort. Mm. Ja, det kan jeg kjenne meg inn i det. Det er... ja, når det kommer til det her sånn generelt, så er jeg ikke noe... Jeg, som jeg sa, så holdt jeg på med det i en femårsperiode. Det er snart 20 år siden. Og jeg kommer ikke til å gjøre det igjen, fordi den, jeg fikk det jeg skulle ha, på en måte. Ja. Og jeg ser det på litt som... Det er litt som avføringsmiddel, eller noe. Det er liksom, du er blokkert. Jeg var blokkert. Jeg kunne ikke se... Jeg kunne ikke se... mer enn mine egne tanker, da, forbi mine egne tanker, forbi mine egne definisjoner og trosystemer. Og så får jeg denne kraftige, eksplosive opplevelsen som bare nullstiller, som du sier, renser ut alt, mm. Og gjør systemet mitt mye mer åpent for å ta inn ting som det er, da, uten å definere det. Bare ha liksom... the present moment of direct experience, eller noe sånt som Terence McKenna sier. Bare det å kjenne... kjenne ting uten å måtte definere det. Så, og det du sier der er jo det som er utrolig bra for mange. Jeg hørte på han Rick Doblin, tror han heter, han som er grunnlegger av MAPS. Og det er jo de i USA som forsker på det her nå, ikke sant? Hvordan kan vi bruke for eksempel psilocybin eller MDMA til å spesielt redde folk som har PTSD. Mhm. For det er noen av de menneskene som sliter mest da, ja. Med syken sin og lidelser. Absolutt. Og han sa jo at dagens medisiner, de går inn, og så hjelper de deg å dempe, og så må du ofte ta de over lang tid. Ikke sant? Antidepressiva og så videre. Mm. Og så har det liksom ikke en... Det kan hjelpe deg å dempe og få deg til å slappe av. Liksom, det kan få deg inn på bedre tanker. Ja. Men det er vanskelig. Mm. Symptombehandling, symptomundertrykking. Ja, undertrykking. For eksempel. Men så sa han, i vår forskning med disse nye medisinene, mm. så er det bare 2 eller 3 sesjoner. That's it. Mm. Mm. Og når da 60-70% blir helbreda, mm. så sier han dette er liksom groundbreaking. Ja, ikke sant? Og de trenger ikke å ta det igjen. Nei. Og da viste han masse folk som for eksempel hadde vært i krigen da. Mm. Og som hadde opplevd at det var en som hadde opplevd vært i Afghanistan. 2 av vennene hans tror jeg ble drept foran øynene hans. Han hadde gått med dette i 10 år eller noe. PTSD, stor depresjon, skyldt mye på seg selv. Men når han hadde tatt da en terapeutisk psilocybin opplevelse på MAPS, så hadde han opplevd at disse vennene hadde sagt til han at vi vil jo egentlig at du skal leve livet ditt. Mm. Det er det vi vil. Du må slutte å liksom la ditt liv bli ødelagt på grunn av oss. Han følte at han fikk kontakt med dem, eller? Ja. Ja. Så vi vil gi deg en aksept for at du kan leve videre. Mm, så flott. Og live to the fullest. Mm, mm. Og det hadde han gjort, ikke sant? Så han trengte ikke noe mer. Nei. Han ble intervjuet. Jeg trengte bare det. Mm. 2 ganger. Boom. Veldig fascinerende, og jeg kan relatere veldig til det, fordi jeg tror det, litt av dragningen min mot dette her, det var egentlig, jeg hadde en veldig traumatisk opplevelse i barndommen, som jeg undertrykte, og den kom veldig opp da, når jeg begynte å jobbe med ayahuasca. Når jeg kom i kontakt med ayahuasca, det var kanskje en par og 20 år, så da begynte jeg litt mer sånn, da var jeg sammen med en sirkel som jobbet med dette, så vi begynte å jobbe litt seriøst og systematisk med det da. Og da kom jeg, den perioden så var veldig helbredende for meg, fordi jeg kom i kontakt med disse traumene, som jeg da var, de var helt undertrykt. Jeg husker ingenting av det, jeg tror ikke noen psykolog kunne fått det ut av meg. Men da husket jeg hele konteksten av denne hendelsen i barndommen, og at jeg hadde
i barndommen flyktet ut av kroppen da, og jeg tror kanskje den ut av kroppen-opplevelsen jeg hadde da, var en slags trigger for den nysgjerrigheten som hadde drevet meg veldig fremover da, i ungdommen også. Fordi jeg visste at det var noe mer, underbevisst. Tror jeg da, det min teori nå. Fordi jeg husket den opplevelsen som barn så tydelig at jeg flyktet fra kroppen fordi det traumet var så vondt. Det var en forsvarsmekanisme. Og det er ikke uhørt heller, det er ganske vanlig det også faktisk, hvis man får et sjokk, at man kan få en ut av kroppen opplevelse. Og jeg har alltid vært den som ikke trenger særlig mye for å ha en veldig, veldig kraftig spirituell opplevelse da, når det kommer til psykoaktive substanser. Så jeg hadde alltid veldig sterke opplevelser rundt det der. Og så det var en veldig helbredende periode, og så veldig likt det studiet du snakket om da, med MAPS. Så jeg kan relatere veldig til akkurat det. Men hva skjedde da? Altså, opplevde du traume på nytt? Eller? Ja, helt riktig. Det var... ayahuasca er jo veldig fysisk, jobber veldig fysisk med kroppen i mye større grad enn psilocybin, opplever jeg i hvert fall. Jeg opplever at traumer og programmeringer og tankemønstre, det er ikke bare, det her setter seg i forskjellige energetiske lag i kroppen, i muskulaturen, det setter seg i deg da, og ayahuasca har en veldig utrenskende effekt. Man kan for eksempel kaste opp underveis i en sånn session, og ikke bare kaste opp, liksom, men jeg kastet opp konkrete, ubehagelige episoder. Jeg kunne se at, ok, nå kaster jeg opp den episoden, eller det tankemønstret, eller den blokkeringen. Jeg ser den forsvinner ut av kroppen. Jeg kan se energien forlate systemet som det som har på en måte vært problematisk da. Så litt av det skjedde liksom litt på automatikk, og så under en sånn session så kom jeg til et ekstremt mørkt område i brystet mitt. Og da begynte hele kroppen min å skjelve, og så husket jeg dette traumet da, og gjenopplevde det på nytt. Og det var en helt grusom og fantastisk opplevelse på en gang. Mm. Det var så mye kjærlighet omsluttet rundt meg da. Det var så mange liksom hjelpere, og det var en veldig fin opplevelse. Og jeg forstod konteksten av hvorfor jeg hadde hatt den, og at det her var en del av planen for mitt liv da. Så det var ganske, og det høres helt sprøtt ut for utenforstående. Det er det som er litt av problemet. Exakt. Fordi vi har ikke den måten å tenke på da. Nei. Men, og jeg trodde ikke det var mulig heller selvfølgelig, men da så jeg, så det var ikke bare gjenopplevde opplevelsen, og kjente smerten og fikk komme i kontakt endelig med alt det ubehaget som jeg hadde undertrykt så lenge. Det var en eksplosjon, jeg skrek og kroppen skalv, og jeg kastet opp, og det var dramatisk. Men samtidig så fikk jeg all denne informasjonen om hvorfor, og konteksten rundt, og at jeg hadde selv ønsket, eller altså, det høres jo helt sykt ut det, men at det var en plan med det, en mening med det, og all den konteksten, det ga meg så mye trygghet og så mye ressurser til å prosessere den opplevelsen i ettertid, på en veldig god måte, selv om det var en opplevelse som de fleste, eller mange trenger årevis med psykiatriarbeid, rett og slett. Ikke sant. Men, og som du sa da, kanskje man ikke hadde klart å finne tilbake. Nei, ikke sant. Til den traumen. Ja, det er klart det. Jeg hadde vært, og det ser man jo også når man kommer i kontakt med en sånn undertrykt del av deg selv, hvordan den egentlig har vært i kontroll over veldig mye atferden din. Man blir jo styrt av skyggeaspektene sine, er jo de som styrer oss mest. Mm. De tingene vi ikke vet at vi har i oss da, av programmeringer. Så det å bli kvitt, eller det å ikke bli kvitt, men det å komme i kontakt og forstå det aspektet av meg selv, det var en veldig dyp opplevelse. Og det trigget da, liksom, da var det 2-3-4 sessions til hvor dette var tema for meg. Og etter det så følte jeg at jeg hadde fått det jeg skulle ha av den reisen. Mm. Og det var kapittelet som avsluttet den reisen, og så har jeg ikke vært tilbake i verden siden da. Jeg har lest mye og lært mye mer om den, men nå kjenner jeg ikke impulsen dit da. Nå har jeg lyst til å, da fikk jeg mer lyst til å bygge den grunnmuren til å nå disse landskapene og disse sidene av meg selv naturlig da. Ja. Ja, for du har jo fått en oppvåkning. Ja, det var en oppvåkning, helt klart. Mm. Og så begynner jeg å arbeide med å på en måte våkne opp. Ja. Fordi man sovner jo fort igjen. Du får et glimt.
du får et glimt, og man kan jo, det jo mange som i, det jo noen som kan gå litt i den fellen og måtte fortsette å chase disse deilige opplevelsene, for det jo fantastiske opplevelser. Jeg kommer til å huske det til jeg dør, det noe av det vakreste jeg har opplevd. Men... Hva når du blir 60 og pensjonist? Tror du kanskje en dag du... Ja, det vet jeg ikke hva fremtiden bringer. Det kan godt være at, at omstendighetene drar meg dit igjen, det vet jeg ikke. Men... Du er takknemlig, virker det sånn, takknemlig. For den ja, perioden. Fantastisk. Og jeg kan se liksom... ja, nei, det, jeg kan skjønne hvorfor dette her har blitt sett på som medisin. Det kalles jo for medisin, ayahuasca, blant de sjamanene som jobbet i Sør-Amerika, for eksempel. Mm. Og man setter seg litt i kulturen deres, og hvordan, hvordan tidligere kulturer på jorden har brukt psykoaktive substanser og enteogener. Så har det ikke vært som rus, liksom. De har ikke gjæret korn på en skål og så drukket seg fulle, liksom, som, og sånn som vi gjør i vår kultur. Vi, de har behandlet dette som et, en hellig, et hellig verktøy, og med stor, stor respekt. Mm. Og det har jeg blitt, det har jeg fått litt mer forståelse for. Ja, så kult. Jeg viste deg jo den boka jeg har lest nå i det siste. Supernatural. Meetings with the Ancient Teachers of Mankind. Har du lest den? Jeg har lest den. den er veldig, veldig bra. Graham Hancock utforsker ideen om at tidligere stammer og samfunn har brukt psykoaktive substanser for å komme i kontakt med åndeverdenen eller spirits. Og at denne informasjonsutvekslingen som har funnet sted under disse ritualene har på en måte vært med, har vært en drivende kraft da, i menneskehetens utvikling. Ja, for det er liksom, han starter jo med å, og jeg må jo si, Graham Hancock er på en måte veldig flink til å åpne opp for andre mulige teorier og tanker og liksom måter å tenke på om historien vår da. Som kan være sanne, ikke sant? Mm. Og som man ikke burde ignorere. Nei, som man burde grave dypere i, og det er vel litt av poenget han så. Jeg vil at flere folk skal grave dypere i det her. Mm. Men mye av det maker veldig mye sens også. Ja, ja. Jeg synes Graham Hancock er en pioner. Altså. Han har gjort et fantastisk arbeid i den. Bare det som du sier, åpne opp for mulighetene. Mm. Ikke det at man trenger å liksom... Altså man må være åpen for mulighetene når man finner en haug med anomalier som ikke stemmer med modellene våre. Når man ser, når man gjør liksom matematikken på hvordan pyramidene kan ha blitt bygd. Og at det bare er mye der som ikke stemmer da. Mm. Så, for det han startet med i den boka som var gøy, det er jo det med det faktum at for 50 000 år siden og mer, så i hvert fall nå klarer vi ikke å finne noe kunst, ikke sant? Vi klarer ikke å finne noen form for bevis for religion, eller at vi hadde noen spesielle ritualer, eller noen symbolikk, fordi vi finner det ikke i liksom, huler, eller vi finner ikke noen rester av det, vi finner ingen bevis for det. Da. Så da hadde menneskeheten vært ganske lik i mange, mange hundre tusen år, kanskje millioner av år. Men så, som han sier, the greatest riddle in human history, plutselig skjedde noe, og nesten i hele verden. Mm. Og plutselig så begynte det å komme kunst i huler. Ikke sant? Man finner plutselig instrumenter, musikkinstrumenter, og man finner smykker. Ikke sant? Man begynte å pynte seg for hverandre. Mm. Og hva, han graver jo, hva er det som skjedde på den tiden egentlig? Mm. Veldig spennende. Det er jo det han Terence McKenna kaller for stoned monkey theory. At, men altså, da snakker vi jo for så vidt enda tidligere da, egentlig. Ja. Men likevel da, han ser for seg da at menneskeheten i, liksom, som primat begynte å spise psykedelisk sopp av kudynger da. Og at, at det var en katalysator for at du utviklet språk, for eksempel, da, eller høyere abstrakt tankegang. Og er det en ting man opplever blir akselerert på disse, under disse ritualene, så er det jo abstrakt tankegang og høyere, altså det å tenke på en helt annen måte, og se verden på en helt annen måte.
Men som du sier, det med kunst, vi ser jo I den boken her blant annet, så det jo en veldig stor samling av hulemalerier og kunst fra, fra det 50 000 år tilbake rundt der, som, som viser dans og sånn rundt med masse avbildninger av blant annet sopp, eller I Sør-Amerika det jo også mye referanser til ayahuasca og ayahuasca-gudinner og, og sånne ting. Så. Ja, og det han også ser I de hulene som han utforsker videre, det jo, for det første ser han the supernatural. Ikke sant? De har ikke malt vanlige mennesker. De har malt mennesker med løvehoder, og de har malt mennesker som halvt dyr, halvt supernatural, halvt engel, halvt liksom, halvt gud. En supernatural menneske ser du ofte. En annen ting man ofte ser, som også I de tidligste hulmaleriene, dette med at folk blir torturert. Så de har masse sånn spyd gjennom kroppen. Det vil jo være en fin, fint bilde på for eksempel den opplevelsen jeg hadde da. Ikke sant? Når jeg ble knust, jeg følte at jeg ble knust, at jeg ble revet I filler på en måte, fordi egoet blir revet I filler. Og det kanskje litt det han spekulerer I, at det kan være en symbolikk på at sjamanen nødt til å bli knust og på en måte drept I gåseøynene for å gjenoppstå eller se verden på nytt da. For det her det nå som nå det begynner å bli gøy, det nå han sier, ok, greit, det det vi ser I hulene, men hvor andre steder I verden har vi sett dette? Hvor kan vi se det I dag? Det da når folk tar sånne plantemedisiner, og så det under UFO abductions, altså når en UFO har kommet og abducta noen folk, det det de husker. Ofte, at de ble tatt opp I et lys, og så ble de en eller annen form for torturert, abducted, ikke sant? Og så ble de lagt ned igjen på... Godt poeng. Og så sier han, det det samme som også skjedde med feer på 60-tallet. Hvis du leser I historiebøker, på 60-tallet så var det ekstremt mange hendelser av feer. De beskriver også det samme. Egentlig helt lik hendelse. Og man ser det I religion. Ja. Ikke sant? Hva det disse store religionbøkene beskriver med Jesus og så videre? Og ikke minst nærdøden opplevelser. Ikke sant? De også veldig viktige. Da det en fin serie på Netflix laget av Leslie Keen, som en journalist vi skal snakke om litt senere, som handler om akkurat det. Nærdøden opplevelser og livet etter døden. Kom ut nå for noen dager siden, så den anbefaler jeg. Jeg, etter de, i den femårige reisen min, husker jeg, jeg leste jo veldig mye fysikk, men jeg leste også veldig mye nærdøden opplevelser. Jeg var veldig nysgjerrig på det, fordi det egentlig kun først I nyere tid vi har hatt teknologi og kunnskap til å bringe folk tilbake etter hjertestans og hjernestans og sånne ting. Og de historiene som kommer der også veldig like på tvers av kulturer, på tvers av alder og religion. Hva det de folk sier de opplever? Det er liksom flere faser da, av nærdøden opplevelsen som veldig typiske. Det at de først svever utenfor kroppen, og det som interessant da, at de kan observere veldig konkrete ting som skjer I sykehusrommet. De kan, liksom, I etterkant kan de fortelle hvilke instrumenter som blir brukt, hvilke prosedyrer som blir gjort. Og det det som har fått en del leger til å få litt øynene opp for dette da. Og så kommer det kanskje en tunnel, hvor de reiser gjennom mot et hvitt lys, og så kan de møte kjente og kjære slektinger, vesener og lærere, som kanskje forteller dem, ja, de får innsikter som de ikke har hatt. De ender jo som regel da, med å komme tilbake, eller bli fortalt at de må tilbake. Ofte som regel mot deres vilje, de vil jo være der I dette fantastiske nye landskapet. Men det sprøtt at man, jo, og I tillegg, så har man like opplevelser blant stammer I hele verden når man har ritualer hvor man enten sulter seg selv eller danser mye eller faster eller mediterer. Ja. Så disse opplevelsene liksom, det ikke sånn at det bare skjer når du tar psykedelika. Nei, det et veldig godt poeng. Og det finner man jo I den mystiske kjernen av alle religioner som sufisme for islam og gnostisisme I kristendom. Så det en,
er det en skole hvor de alltid hvor det er masse forskjellige verktøy for å nettopp oppnå den ekstatiske tilstanden, eller den tilstanden av egodødhet, alt fra liksom å, som du sier, danse, spinne rundt i timesvis, puste, som en derby puste teknikker. Alt som på en måte dytter bevisstheten ut av den programmeringen vi er i det vanlige. Jeg skal bare spole litt tilbake til det du sa om traumer i stad. Jeg hadde jo en prat med en venninne som hadde en veldig dyp traume fra når hun var liten. Hun visste heller ikke på en måte, hun husket den ikke lenger. Hun kom i kontakt med den ved å kjøre pusteøvelser. Nettopp, nettopp. Så hun tok ikke noe ikke plantemedisin, men hun var med en som drev med sånn... holotropisk pusting. Ja. Og da plutselig bare ble hun sendt tilbake til når hun var barn, og fikk sett hva den traumen var som hadde plaget den hele livet. Så disse egenskapene er i oss, helt klart. Det er ikke tvil om det. Det er bare snakk om å finne riktig verktøy som trigger det. Og det er en del av disse jeg har sagt der før også. Vi har nok veldig mange verktøy i oss som vi har glemt. Vi har det. Vi har et enormt potensial, tror jeg. Og det tror jeg også er litt, det er det som er så spennende med oss og med dette, er jo når vi definerer oss selv, vi har en kultur som definerer hva vi er, en kalender og samfunnsinstitusjoner som definerer liksom tid, rom, hva vi skal gjøre, hva vi skal tro oss om oss selv. Når man kommer litt utenfor det, så ser man altså, hvor mye vi begrenser oss selv da, med disse trosystemene. Og vi har nok et helt enormt potensial, egentlig. Vi vet jo ikke hva vi er enda. Du kan kalle oss et pattedyr eller et utvikling av en apet primat, og så kan du beskrive alle mulige materielle kvaliteter ved kroppen og fysiologien vår, men vi vet jo ikke hva vi er, hva bevissthet er, hva livet er. Altså, alle de største spørsmålene blir bare mer og mer mystiske, egentlig, jo mer vi prøver oss. Og det er der igjen, da. Det er der du får bedre svar hvis du spør en som har en indisk guru som har studert gamle tekster i mange år, enn en hjerneforsker på Harvard. Ja, og den indiske guruen har sannsynligvis gjort veldig mye indre introspektivt arbeid. Da. Ja, så, det er akkurat liksom, det. Der buddhistene har en, altså vestlig verden har en materiell vitenskap, og Østen har i mye større grad selvfølgelig en indre vitenskap. De har jo 500-600 forskjellige navn på bevissthetstilstander og nivåer, og har ganske mye mer styring da, sånn i tradisjonen deres på hvilke nivåer vi har i oss. Jeg vil gå litt tilbake til den her, vi snakket om disse opplevelsene folk har hatt, som er så like, ikke sant? Og det mest nylige man kan høre om rundt det her, det er jo UFO-opplevelser, ikke sant? Det er det samme som de kalte feer før da, mener jeg, Hancock, for det er helt like opplevelser folk har. Vi ble jo litt satt i kontakt med hverandre, og det har jo kommet en ny dokumentar i det siste, hva den heter igjen? The Phenomenon. Ja. Fortell meg litt om alt det her. Ja, det er et felt som jeg elsker og hater på en gang. Ja, det er... Jeg hater det ikke, det er absolutt ikke, men det er frustrerende da. Ja. Det er så frustrerende, fordi det er for en som meg som er så mental og har nødt til å finne svar på ting, og et sånt fenomen som er så uhåndterlig, så immaterielt, samtidig som det er materielt, og så i grenseland mellom det fysiske og kanskje det astrale, eller det hinsides, så er det vanskelig å komme til konkrete svar. Det er derfor liksom man må ha filosofer og alle mulige innfallsvinkler for å bli klok på det fenomenet. Jeg har siden jeg var noen av 20, da, så kom jeg selvfølgelig inn på UFO-fenomenet. Og forstod jo fort også at det her er jo ikke bare humbug, som jeg trodde. Hvorfor er det ikke humbug? Hvis du sitter rundt middagsbord da, hos noen folk, og begynner å snakke om ufor, så tenker du, hva faen er det du babler om nå? Ikke sant. Ja, akkurat det.
Hvor er det man starter da? Ja, man må vel starte med det som finnes av empirisk bevis, og fordi det er der de fleste kan liksom få noe håndfast. Da. Ja, og hva er det? Hva er det? Det er en hel del, men det er ikke noen, det er det som er problemet, at vi har ikke noen sånn, vi har ikke noen smoking gun evidence på at UFO finnes. Nei. Du har mange, mange subjektive anekdoter av mennesker som har hatt opplevelser, som har sett enten fartøy, eller som du nevnte, hatt abductions til og med. Ja, og det er ikke få. Nei, det er ikke få. Det var få. Jo det de viste i den dokumentaren. Det på en måte, og i tillegg så har du jo en hel del hendelser som er, hvor det er involvert liksom, militære, piloter og radarobservatører, folk som er troverdige, som rapporterer det. Og vi har opptak med både bilder og video for så vidt, som er med å lage et bilde av at her er det noe. Her er det noe som burde tas seriøst. Det er ikke noe man bare kan le av og liksom, hey, du er gæren som tror på det. Fordi punkt 1, vi vet at ikke man kan reise fra en annen solsystem hit, for det ville tatt 10.000 år, fordi man kan, ingenting kan reise fortere enn lyset. Ikke sant? Altså man begynner disse akademikerne å sitere ting de lærte på ungdomsskolen, og så er de veldig stolte over seg selv, fordi de siterer vitenskap, og så tenker de, ok, det kan ikke være mulig. Men vitenskap bør starte i riktig ende. Først må vi erkjenne at det observeres noe, og så kan man begynne å tenke, hva er det? Så kan man begynne å spekulere i hva dette er etter hvert. Ja, for det du sier der er jo det de viser i den dokumentaren. Altså, i USA var det så mange som meldte inn at de hadde sett det. Ja. Altså mange 100.000 opp igjennom årene, ikke sant? Ja. At de bare, oh shit, nå må vi lage en, nå må vi bare lage en forskergruppe som sjekker ut det her fenomenet. Ja. Så at vi kan prøve å gi noen svar. Mm, mm. Og da klarte de jo å bevise 80% eller noe, med liksom, ja, det er fordi skyene beveget seg sånn, og sola sto sånn. Mm, mm. Men så var det 10 eller 20% da, av mange, mange tusen historier som var sånn, dette klarer vi ikke å forklare med på en måte vår science i dag. Ja, ikke sant? Enten at det her er objekter som beveger seg for fort, eller har flyr og endrer hastighet, sånne ting. Men det var da Project Blue Book du refererer til på 50-tallet. Hva er Project Blue Book? Det var en, som du sa, en komité eller en gruppe som ble nedsatt av US Air Force for å verifisere eller avkrefte om dette her var noe holdig da, etter utallige rapporter fra sivile. Men det som er med dette fenomenet er at det er en ganske sterk interessekonflikt mellom politikk og militær strategi og politikk og det å rapportere sannheten når det kommer til dette, fordi en stat skal ha kontroll over alt som flyr i dets begrensede luftrom, og når det er noe som driver og svever rundt der og leker katt og mus med dine mest avanserte jetfly, så blir det plutselig en ekstremt stor nasjonal sikkerhetssak da, og en trussel, ikke minst. Og det er jo en trussel. Hvis du våknet opp en morgen da, og du ser at noen har drivet og romstert rundt i huset ditt, og så skjer det gang på gang på gang på gang, så ville du jo blitt bekymret. Da begynner du å få noia. Du begynner å få noia. Og jeg skjønner at militæret i USA fikk noia på 50-tallet. Så som du sier, så ble det rapportert inn veldig mange UFO-observasjoner. Det ble gjort ganske mange bra videoopptak også. Det var hendelser som kom i nyhetene. Det var hendelser hvor det ble sendt opp jagerfly for å avverge eller deflekte disse objektene. Da. Spesielt en hendelse over LA i 1947 som heter The Battle of LA, hvor det ble observert et objekt som, og det var lyskastere mot objektet, og det var jetfly som avfyrte skudd over LA. Liksom patroner regnet ned på byen, liksom. Tenkte, altså, det er ganske crazy. Ja.
De skjøter ikke mot en sky eller mot en ballong, liksom. Og det greit, og så kan man sikkert finne en eller annen skeptisk forklaring på det, at de kanskje dreit seg ut og faktisk skjøt på en eller annen sky da, militære, verdens mektigste luftvåpen. Men når dette skjer gang på gang på gang, det har skjedd i Iran, i India, det var mange, mange episoder, det ikke sånn, nå gidder ikke jeg å ramse opp alle sånne enkelte episoder her, men den som gjør litt research vil finne mange godt dokumenterte episoder hvor det er masse frigjorte dokumenter og godt oppsummert og godt dokumenterte tilfeller da, hvor militæret har interagert med uidentifiserte flyvende objekter som har utmanøvrert dem på en helt, noe helt enormt. Da. Ja, som de sier, dette er ikke, vi kan på ingen måte gjøre det de objektene gjør. Nei, ikke sant. Fordi de kjører rett frem, og plutselig så liksom snur de 180 grader og flyr helt andre vei. Ja. Og så fyker de andre vei, og plutselig blir de borte. Ja, ikke sant. Så det er en kar som... Altså, jeg vil jo si til folk at det er jo, for min del, jeg har ikke vært så mye inne i UFO-er og sånne ting før, men jeg synes jo det er morsommere å ha et åpent sinn enn å ha et lukket sinn. Mm, ja, ja. Ikke sant? Mm. Og hvis man ser den dokumentaren og begynner å lese litt om det, som du sa, så finner man også ut selv at dette er et eller annet mystisk. Det er akkurat det. Det er en kar som heter Richard Dolan som har skrevet veldig dyktig UFO-forsker, da, men han var egentlig en historiker som skulle redegjøre for liksom, amerikanske presidenters historie, og så kom han over noen sånne referanser til UFO da, så, i karrieren sin. Det var sånn karrieren han startet egentlig. Ja. Så han var jo ferdigutdannet og skulle liksom begynne å skrive en bok om amerikanske presidenter, og så tenkte han, finner han dette UFO-fenomenet, så tenker han, ok, jeg får utforske det litt, og så får jeg sikkert kontroll på dette snart, og at dette her bare er noe tull. Og så fant han jo bare flere og flere tilfeller og større og større, flere og flere referanser til denne her i historien, og han endte jo opp med å skrive tre bøker som heter UFOs and the National Security State, hvor han da går gjennom en kronologi av alle disse hendelsene. Da. Så det er en ganske dyp og rik historie der. Nå har jo dette kommet opp i dagen i det siste, nettopp på grunn av den artiklen som kom i New York Times i 2017, som Leslie Keen blant annet, som jeg nevnte tidligere, var med på å skrive. Der ble det avdekket at Pentagon hadde brukt x antall millioner dollar på å forske på UFO da, over en 10-12 års periode. Så alle som ble anklaget for å være konspirasjonsteoretikere og som sa Pentagon forsker på UFO, for 5 år siden, hvis jeg sa Pentagon forsker på UFO, så ville de fleste ledd og pekt, men nå vet jeg at de gjorde det. Ja. Og så kan man si, ja, ok, det ble kalt for The Advanced Aerospace Threat Identification Program, ble det programmet kalt for. Og man kan si, greit, det er naturlig at enhver stat ville ha et program hvor de på en måte redegjør for potensielle uidentifiserte trusler fra utlandet, droner, maskiner som kanskje russerne har funnet opp noen ny teknologi. Klart Pentagon vil kartlegge det. Men sammen med den artiklen så kom det også tre videoklipp fra tre ulike hendelser i 2000-2010. Og hvor det var igjen interaksjoner mellom piloter, kampskip, radar, observasjoner av objekter som bevegde seg noe inn i helt ekstreme hastigheter. Mm. Og når du hører pilotene fortelle dette, og dem sin fortelling av hva de så, kombinert med radaropptakene, kombinert med videoopptakene av infrarøde kameraer, og fremdeles liksom si at det her kan ikke skje fordi aliens kan ikke reise i lysets hastighet, det har Einstein sagt, det blir for dumt, ikke sant? Mm. Da har du forlatt vitenskapens metodikk da. Jeg tror ikke det her er aliens. Ingen har sagt at det er aliens, eller klart, det er mange som sier at det er aliens. men hvis du er lur, så starter man med denne tankerekken i riktig ende. Ok, vi har objekter som bryter fysikkens lover, som vi kjenner dem. Mm. Ingenting kan akselerere fra 0 til 30 000 km i timen i vår atmosfære og overleve, i hvert fall hvis det er piloter inne der da. Og hvilken energikilde er det de bruker, som ikke har noe
exhaust, det er ikke noe propellant da, det er ikke noe fremdriftsmiddel som vi kjenner. De manipulerer gravitasjon som om det skulle vært ingenting. Så, og reiser under havet, over havet. Mm. Så det er interessant, for å si det mildt. Og nå snakker vi jo også om, på en måte, nå har vi jo forklart mange av historiene fra på en måte militære og disse videoene som har kommet ut, ja, og den forskningen. Mm. Men så har du jo den sinnssyke mengden med mennesker da, som har opplevd det her, ja, og sett det. Og det er jo bare, altså det baller jo på, det gir jo X-saken ekstra stor tyngde, sånn sett. Nå er det jo gøy å se da, de siste tre årene har det vært en revolusjon egentlig, en stille revolusjon, men en revolusjon nonetheless, i hvordan vitenskapen forholder seg til dette. Mye mer åpenhet nå. Mm. Og jeg forventer og mistenker at det vil, neste 5-10 årene vil vi se veldig mye mer åpenhet rundt dette. Det er spennende at samtidig som det er åpenhet på det, så er det det på psykedelika også. Psykedelia har hatt sin fase fra 2000-tallet og frem til nå, hvor det bare har blitt mer og mer akseptert, og mer nysgjerrighet har oppstått rundt det. Det var veldig tabu. Når jeg prøvde å komme hjem til mamma og pappa og fortelle om min LSD-opplevelse i 2004, så var det ikke, jeg ble ikke tatt imot med veldig mye entusiasme som jeg hadde da. Jeg prøvde å si, men det her var helt fantastisk, det var vakkert. Nei, det er ulovlig. Det ble ganske mye forstått. Ikke greit. Ja. Så det var tabu, og det er fremdeles litt tabu selvfølgelig, men det er mye større forståelse for at det er noe der da. Og du har maps, du har altså, organisasjoner som systematisk forsker på dette. Så det er helt klart at det er på vei innover. Men ja, back to the aliens. Back to the aliens. Jeg skulle si en ting der. Det var en ting. Vi startet med Project Blue Book, og det som har kommet litt opp i ettertid, det er jo egentlig at Project Blue Book var i mye... Altså selv om, når man ser på selve prosjektet, så fant de, som du sa, 5% egentlig da, uidentifiserte tilfeller. Tilfeller de ikke klarte å beskrive. Men konklusjonen deres var likevel at dette her er ikke noe interessant. Det her har vi full kontroll på. Vi legger ned hele prosjektet. Det er ikke noe mer å se her. Og jeg tror det kommer av den interessekonflikten jeg nevnte, at vi har å gjøre med, det her er en forsvarspolitisk sak, liksom. Det er et stort problem for forsvaret, at dette fenomenet eksisterer. Og så har du jo den teknologien det representerer, er av ekstrem interesse for militæret, og jeg heller jo mot at Roswell-episoden var en reell episode, at UFO som vi kjenner i populære kulturen er ikke noe som mennesker på en måte bare har funnet opp, og Grace er kule med de svære øynene og sånne ting. Folk har liksom sjonglert om hva rekkefølgen på ting er. Mm. UFO-ene kom først, og så begynte vi å tegne dem og bli interessert i dem da. Roswell, 1947, like etter krigen, krasjet det en disk angivelig, ifølge mange vitner, ifølge mange som måtte levde på den tiden, eller var i nærheten der da. Og første dagen så kom det, så var det stort aviseforslag, US Air Force is in the possession of a disk, ikke sant? Og så dagen etter det var ikke en disk likevel, det var noe aluminiums rester av en ballong. Og den storyen har de holdt på i 40-50 år før de etter hvert sa at de skyldte på et annet hemmelig prosjekt, Project Mogul. De fant på en annen unnskyldning da. Men poenget mitt er, hvis det flyr objekter rundt omkring atmosfæren vår, hvis det er fysiske objekter som de ser til at det er, så er det ikke veldig usannsynlig at det er ikke utenkelig at noen av disse her har krasjet. Nei. Det er ikke utenkelig at dette blir forsket på intenst i lukkede kretser, og vi vet at det finnes i hvert fall et program i Pentagon nå nylig, men det som er interessant er jo at han som var direktør for det programmet i 12 år, Luis Elizondo, leder for det programmet i 12 år, han har jo vært en veldig sterk stemme for dette her nå de siste tre årene, og han sier han tror at myndighetene sitter på fysisk materiale av UFO-er. Han tror at det er flere programmer, eller han sier at det er flere programmer som studerer dette, som har med teknologien deres å gjøre og sånne ting.
Og han sa at, det, at ATIP, eller det programmet som de hadde i Pentagon, de fant også masse bevis for eksistensen av dette fenomenet. Så, så ja, så har du også da flere, han i Luis Elizondo, etter han, han gikk jo av det programmet i protest mot den mangel på informasjonsflyt, det var veldig det som, det som dette programmet fant, des, resultatene deres ble ikke formidlet til disse forsvarstoppene som det burde da, like lett som det burde. Det var mye sånn. Ja, så han sluttet i hvert fall i protest, og så, så, og så var han, ble han da med. Og, ja, det der er en litt lang historie egentlig, men... men fortell, ja. Fortell det du ville om, hvertfall. Greit. Tom DeLonge, artisten i Blink-182, han har vært en UFO-buff hele livet sitt, og han har kom i kontakt med noen insiders i Pentagon gjennom en rockekonsert. Det er en lang historie der, men han opprettet et firma som heter To The Stars Academy, etter å ha hatt en samtale med noen insiders i Pentagon. Og den samtalen deres hadde gått ut på at dette må forandre, situasjonen må forandres, vi må få mer informasjon ut om, om dette fenomenet da, mm. I korte trekk. Og, så, og da fikk de på innsiden av Pentagon, de satte Tom DeLonge i kontakt med Luis Elizondo fra, fra ATIP i Pentagon-programmet, og Christopher Mellon, en tidligere han var vel tredje høyeste posisjon i Pentagon under Clinton-administrasjonen, forsvarstopp på alle måter, og de dannet en organisasjon som heter To The Stars Academy, som, er, som hadde som formål om å, eller som har som formål da, å åpne verden opp for liksom denne realiteten da. Så, det, så, det en, så har de også Steve Justice med seg, som er en direktør i Skunk Works. Har vært direktør 40 år, ingeniør, direktør for ingeniørprogrammer i Skunk Works, som er en del av Lockheed Martin, mm. våpenutvikling. Så, så det, det, det er ikke små gutter i dette teamet, og det de, de har ganske heavy bakgrunn, og de har vært veldig pådrivere da, for de prosessene som har skjedd politisk nå rundt dette fenomenet. Fordi du har den artiklen som ble løsgitt i 2017, det, det førte etter hvert til at flere senatorer ble briefet om disse hendelsene også. Senator Marco Rubio blant annet, og en annen, jeg husker ikke helt en annen, Mark Wall, nei, jeg husker ikke helt. Så det har igjen ført til at det har blitt opprettet nå, eller det, det skjedde faktisk noe nylig, det ble lansert et lovforslag av senatet for å danne en kommitté for å redegjøre for hva etterretningstjenestene, de ulike etterretningstjenestene i forsvaret vet og sitter på av informasjon mm. om UFO da. I USA. I USA. Og det lovforslaget kom igjennom i bare for en uke siden, så ble Stemmer. Det verifisert. Og nå er det da et senat, som, jeg mener en kommitté, med Marco Rubio som, som kommittéleder, som skal innen 180 dager fremlegge en rapport for kongressen om hva etterretningstjenestene sitter på av informasjon og vedrørende UFO-er, og hva som har blitt gjort av forskning vedrørende UFO-er. Så jeg er optimistisk i forhold til det, fordi jeg tror vi har å gjøre med en... altså, du må huske, Pentagon og forsvaret i USA er ikke en monolittisk enhet, liksom. Det er mange separate avdelinger. Det du kan se på dem som bedrifter, ikke sant? Du har Air Force, du har Navy, og det er... masse hemmelige deler. Masse interesser, ikke sant? Masse forskjellige ulike interesser. Og i tillegg så har du de svært uheldige, kanskje, alliansene mellom privatindustri og... og militære interesser da. Og det er jo der i det grå skiktet der, hvor det kan skjule seg mye snusk.
Og der har det også skjedd veldig mye lekkasjer og dokumentlekkasjer og ting som ekstremt interessant. Men, ja, de, mange av disse private store kjempene som Lockheed Martin og sånne ting har jo klassifiserte programmer de også, som ikke nødvendigvis kongressene kan ha innsyn i. Da. Og det er det som er mye av teoriene som sirkulerer, er jo at veldig mye av dette UFO- forskningen som har blitt gjort har falt ned i semi-private hender, da, i sånn i disse ja, private selskapene som har ekstremt mye makt og ekstremt mye penger. Og så kommer det en rapport om 180 dager. Ja. Det blir spennende. Det blir spennende. Men tror du de får mer tilgang enn man har fått før? Ja, altså egentlig Jeg tror ikke det sitter en gruppe med ondsinnede folk i Pentagon eller i Lockheed Martin for sin skyld og tenker at dette her skal vi tjene penger på hvis de sitter på faktisk materiale. Og det vet vi jo egentlig at de gjør, fordi To The Stars Academy, de har, er også i besittelse av fysiske biter av det de mener er UFO-er. Som, og de signerte jo en kontrakt med US Navy for et halvt år siden, en forskningskontrakt hvor resultatene altså, det vil si US Navy tok kontakt med To The Stars Academy. Men hva slags biter er det de har? Det er du kan finne det på nett. Det er metallbiter som er legeringer av magnesium og silisium, nei, jeg husker ikke helt. To ulike metaller som er legert på annet hvert lag, da, i 27-28 lag, som er ekstremt tett presset sammen, da, komprimert sammen. Og det de mener er at det her er nanofabrikert, at det er fabrikert på atomnivå. For å, er det store eller små biter? Ja, det er sånn, så stort som i hånda de omtrent. Okay. De som er kommet ut i offentligheten. Da. Og de... De er fabrikert på en måte som ikke vi klarer. Da. Det er visst umulig å få så tynne lag av disse to metallene til å ligge oppe hverandre. Og så har de en kvalitet som gjør at de er ekstremt, altså de kan lede ekstremt høye frekvenser av elektromagnetisk stråling. Var det det de viste til i den dokumentaren? De nevner det i denne dokumentaren, tror jeg. Ja. For der var de på Jack Vallée og en gruppe folk i Silicon Valley driver og har noen av disse materialene. Og forske på det nå, og antageligvis, forhåpentligvis, så vil resultatet komme da. Ja. Man kan analysere også isotopratioen, altså måten atomene på en måte, ja, et eller annet med hvordan atomene er satt sammen på, eller et eller annet sånt, som, hvor de kan se om metallet stammer fra vårt solsystem eller ikke. Da. Så man kan finne ganske mye ut fra et sånt metallstykke. Mm. Med tanke på at vi har funnet en lillefinger fra en eller annen ukjent menneskeart, og konkludert med at shit, her på den øya her så bodde det liksom Homo florensis, eller en eller annen type menneskeart som vi aldri har visst om før. Da. Så det skal ikke så mye til. Når man først har materielle bevis, så kan man kanskje finne ut veldig mye. Så det er, ja, det, så det er spennende. Jeg husker det riktig, så hadde de vel dratt til en av de stedene det hadde vært en UFO-sighting, og plukket opp dette fra der hvor liksom den hadde landet. Ja, det er mulig, det er mulig. Jeg tror det var det de sa, i hvert fall. De delene To The Stars er i besittelse har kommet gjennom en såkalt chain of custody, som de ikke har lyst til å si, nei, men som er gjennom indre kontakter. Da. Det begynner jo å bli spennende hvis man finner noen ting som ja, oss mennesker ikke klarer å lage. Ja, ikke sant? Ikke sant? Det er akkurat det. Og det er klart det er... Det er et betent felt også. Da, samtidig. Det er det som er gøy også. Så jeg skjønner at det her har blitt, at det har vært en interesse. Jeg tror den interessekonflikten mellom militære interesser og vitenskapelige interesser, folkets interesser, har vært noe av drivkraften bak det voldsomme hemmeligholdet da, som har vært rundt det. Fordi nå har vi jo, ja. Blue Book var basically en PR-kampanje for å avfeie oppmerksomhet rundt UFO-er. Og så har du Project Mockingbird, som også er verifisert, hvor det ble leid inn både journalister og kjendiser med formål om å liksom marginalisere og latterliggjøre UFO-bevegelsen. Og så har du Condon Committee og flere andre forskningsprogrammer som ble iverksatt senere, som har hatt litt sånn
samme hvor du fremdeles finner veldig mye bra bevis, men så så blir det likevel marginalisert og ja, dysset ned da. Mm. Så og det skjønner jeg hvis jeg hadde vært hvis jeg hadde vært militære i USA og hatt min oppgave var å beskytte folket, så vil man jo vite hva man har å gjøre med her før man plapper det for mye. En ting er at folk kan få panikk, men en annen ting er liksom, ok, kanskje det er fremmed teknologi, da, kanskje det er russerne som har funnet opp antigravitasjon. Jeg skjønner at de har prosedyrer. Så jeg tror det er en litt sånn etterlevning av egentlig den kalde krigen, at UFO-hemmeligholdet har blitt svært så strengt bevoktet, at vi nå ser en fraksjon, i hvert fall innen Pentagon, innen forsvarsindustrien, som ønsker å få dette her mer ut. Kult, og litt som vi var inne på i sted, det som også fascinerte meg er disse menneskelige historiene. Ja. Spesielt den der skolen i Sør-Afrika. Så du den? Jeg må skylle på do. Ja. Bare gå. Alright. Vi var på dette med de menneskelige opplevelsene og observasjonene. Ja. Og så snakket jeg om den skolen i Sør-Afrika. Stemmer, Zimbabwe. Zimbabwe? Zimbabwe. Zimbabwe. Mm. Og ja, hva skjedde på den skolen? Ja, det er en episode som tas opp i den filmen. En bizarr hendelse, sånn sett utenifra, liksom. Virker ikke logisk, sånn som vi ser på virkeligheten. Liksom, hvis du skal være... Space Aliens fra Alpha Centauri, første dyr har lastet på en barneskole i Zimbabwe. Veldig merkelig, men hendelsen er da slik at under et friminutt eller en klassetime så ser 60-70 barn ser en flyvende sølvfarget disk lande i ja, noen hundre meter unna skolen. Og så blir det selvfølgelig total panikk, og alle løper ut for å se. Lærere og barn. Eller var det bare barn? Jeg er litt usikker, uansett. Hovedsakelig barn som var vittne til hendelsen, tror jeg. Og landsbyen rundt så også ja. Denne disken. Nettopp. Og så ut av disken kommer det 2-3 beings, greys, typiske greys, altså disse små grå med stort hode, store svarte øyne, X-Files-stil. De kommer ut og snakker telepatisk med barnene, med en beskjed. Barnet står der helt hypnotisert og stirrer på liksom hva som foregår, og så sier de noe sånt som at dere bør ikke bli for teknologiske, altså refererer til menneskeheten. Dere mennesker bør ikke bli for teknologiske, det er ikke bra eller noe, og så pass på planeten, eller noe sånt, og så inn i disken og vopp, vekk. det er space, for å si det sånn. Det er akkurat det. Og vi tenker, ok, kanskje de burde lande på Hvite Hus og snakke med Trump. Men jeg tror ikke Trump hadde vært så veldig... Jeg tror ikke det er der man starter en sunn forandring ikke på jordkloden. Ikke gå til Trump, i hvert fall. Men, så ikke vet jeg. Men det som også skjedde var jo at dette skjedde jo for 20-30 år siden. Ja. Og så i den dokumentaren... 30-40 år siden. Ja, sånn. I den dokumentaren så fikk de jo 10 stykker eller noe som hadde gått på den skolen, flydde dem tilbake ja. Til den skolen, og så intervjuet dem, ikke sant? Hva er det dere opplevde? Ja. Og alle står der og bare, jeg husker det som om det var i dag. De sier det samme i dag, alle sammen. Ja, og en annen ting som er interessant er at nesten alle sier også, dette er nesten første gang jeg har følt at jeg kunne snakke om det. For det er ingen tro på meg. Nei, det høres helt fucked ut når jeg liksom prøver å fortelle til noen at det opplevde jeg som liten. Ja. Bare ha, ha, ha. Ja, ok. Mm-hmm. Ja, det passer ikke inn i noe vi assosierer med virkeligheten vår. Liksom, det er total mismatch. Så det er klart, de holder kjeft. Og, ja. Og det her er også et tilfelle med de 10.000 av mennesker som har opplevd det fenomenet som vi kalles alien abduction syndrome, og whatever. Mennesker som har opplevelser som, ja, klassiske aliens abduction, de fleste har hørt om det, og så skal de prøve å forstå det etterkant, for formidle det etterkant. De er ødelagt for livet, mange av de menneskene her. Mm. Og de har ingen å snakke med, ingen forståelse i kulturen vår, fordi kulturen vår erkjenner ikke at dette er mulig. Og det er jo en slags forsvarsmekanisme, eller et trosystem selvfølgelig det også.
Men nå som vi har såpass bra med bevis og indisier, da, for å være litt streng, på at det et fenomen her, så bør vi begynne å ta disse menneskene litt mer seriøst. Da. Det akkurat som nærdøden opplevelser. Da. De like på tvers av kulturer. Alien abductions, like på tvers av kulturer. Hvor får disse menneskene denne grenen fra, hvis ikke det er det de rapporterer at det er, så har vi i hvert fall funnet en ny psykisk sinnslidelse som burde være av interesse å utforske nærmere, da. Og ikke bare si liksom, nei, fuck, det er ikke mulig, det gidder ikke å høre på det engang. Fordi når så mange mennesker opplever noe, så er det det mest respektable og liksom, ja, det riktige å gjøre er å på en måte utforske det mer. Mm. Og alien abduction-fenomenet er superinteressant. Og jeg har vært ekstremt interessert i det lenge. Jeg tror jeg har lest og hørt det, i hvert fall det viktigste av det som finnes der ute. Hva er noe av det mest interessante du husker du har lest? Jeg kan eller si historier noen, som liksom er mest... Ikke sant? Altså, du har det vanlige mønstret, og så har du sånne typiske vanlige historier, så har du noen enkelte historier som er veldig spesielle, men som har veldig bra kontekst, eller så, som er veldig bra bevis for, da. Du har, eller la meg starte med en som er litt spesiell, da, men som er veldig interessant. Det var Travis Walton-saken, en kar i Nord-Amerika som er tømmerhugger. Han og 4-5 andre i 30-årene er ute og jobber i skaven i Amerika, i Nord-Amerika et sted, jeg husker ikke helt stedet nå. De skal kjøre hjem med trucken sin, og så ser de plutselig et oransjt lys over tretoppene. Der er kvelden. De tror det kanskje brenner. Så stopper de, og så prøver de å finne til å gå da, for å se hva det er. Og så ser de plutselig et svært craft komme stille, svevende over helt. Kanskje ikke den lyden engang, kanskje helt lydløst. Det er jo som regel sånn som det blir beskrevet. Men, la oss late som det var det. Ja. Den var fet. Det er mange som snakker om en sånn lyd. Og da, det skal sies at det er en slags sånn lav, veldig kraftig ja, subwoofer-lyd. Anyway, de får panikk og liksom sier vi må komme oss vekk herfra. Men han, Travis Walton, han blir nysgjerrig og sier, nei, vent, Kari, jeg har lyst til å sjekke det ut nærmere. De andre sitter nå i bilen, han går nærmere, og så beveger denne disken på seg, og så kommer det en stråle, eller et lyn, eller et glimt som treffer han i brystet, og så blir han kastet 5 meter ut i bakken, og de andre får helt panikk. De tenker han kan ikke overleve det, han er død, vi må bare komme oss vekk, så de kjører av gårde. De kommer hjem, Travis Walton blir meldt savnet, det blir sendt opp politi og sånn for å lete etter han, ingen finner han. Han er meldt savnet i 5 dager. Politiet begynner å tro at disse kompisene hans har drept han, at de blir mistenkt for drap da, basically. Og det blir selvfølgelig stor dramatikk i samfunnet han kommer fra, eller i småbyen han kommer fra. Og så dukker han opp plutselig 5 dager senere, helt fortumlet, forslått, dehydrert og sånn. Og folk er selvfølgelig glade og spent på å høre hva han har å si. Og da... What the fuck happened, man? Nettopp. Og den historien han kom med da, er jo at han ble truffet av dette lysglimtet. Han våkner opp ombord i dette craftet da, angivelig. Et sterilt rom på en eller annen metallisk seng. Beings som ikke ser akkurat ut som de klassiske Greystene, men som har veldig store øyne, litt sånn blek hud og sånne ting, og et sånn her tight-sittende uniform, står rundt han, og de har kanskje tydeligvis måtte reparert han, da, fikset, helbredet han, eller gitt han behandling. Men han våkner opp, og så får han panikk. Han griper en objekt som han finner i nærheten, og liksom skal prøve å rømme derfra. Da. Han ser disse vestene, han er livredd for sjokk. Og de vesene trekker seg tilbake, og han klarer å løpe ned en gang, og han kommer ut i et rom hvor han ser en svær hangar, basically. Han er kanskje egentlig ikke i det skipet likevel, kanskje han er i et sånt mothership eller noe. Han ser jorda der nede, han ser flere disker være i en hangar. Han ser en humanoid menneske, sånn som oss, i blå tight-sit-uniform, kommer mot han med en sånn boble eller noe rundt hodet. Og så ender det vel med at
Ja, jeg tror de svartner for han der på et tidspunkt, om de klarer å stønne han ut eller et eller annet. Og så våkner han opp på veikanten i byen han kom fra. Og så kommer han med den historien der. Han har vært borte i 5 dager. Mm. Han har fått forelesninger om dette siden da. Det er ikke UFO-miljøet i den lille småbyen i Texas, eller hvor det her var da. han har null interesse av å drive og finne på en historie, forsvinner i 5 dager. Vennen hans ble anklaget for drap. Det er en ganske fantastisk historie. Det ble laget en film av den som heter Fire in the Sky. Der ble det selvfølgelig litt sånn Hollywoodifisert. Disse aliensene ble sett mye mer skummel ut, og det var mye mer ondsinnighet bak det. I voksen alder, eller eldre alder, da, så er han, tror han at han ikke ble skutt med en stråle av dette craftet, men at han kom for nærme fremdriftsmekanismen, at det er kanskje en elektromagnetisk felt da, rundt dette skipet som ikke er så lurt å befinne seg i nærheten av. Så når dette flyttet seg, for det flyttet seg akkurat da han ble skutt, så fikk han et jolt, et sjokk, som han kanskje døde av. Og kanskje det er en regel i galaksen at man ikke burde drepe folk på andre planeter, så de måtte fikse han. Da. Han er liksom intergalaktisk roadkill, og så må de på en måte ta han ombord. Intergalaktisk roadkill. Ja, det er en teori. Men at han rett og slett ble såpass skadet at de måtte helbrede han. Hvem vet? Men en utrolig interessant historie, og en rar historie. De mer vanlige abduction-historiene, det er jo de jeg er mest interessert i, for de her ser vi et mønster som jeg mener kanskje indikerer en slags relasjon eller forhold til noen vesener eller entiteter i et økosystem som ikke vi forstår enda, da. Og da kommer vi litt tilbake til Graham Hancock og The Supernatural Teachers of Mankind. Fordi vi ser også i disse gamle hulemaleriene tegninger av vesener med veldig store øyne, og, som også har vært i forbindelse med disse ritualene og sånn. Jeg selv har hatt sett disse vesenene på ayahuasca-seremonier. Mm. Ikke bare liksom sett, men interagert med og hatt veldig sterke opplevelser av det. Hva ville de med da? Ja, si det. Jeg kan komme til det etter hvert. Ja. Det som er poenget mitt er at vi har å gjøre med, tror jeg da, noe som er i dette skiktet mellom det immaterielle og det materielle, med bevissthet. Og det berører jo selvfølgelig et veldig dype spørsmål om hva vi er, hva er bevissthet, hva er det å få kontakt med andre bevisstheter og entiteter. Jeg tror det blir veldig feil å tro at disse vesenene går ombord i et craft på Alpha Centauri, og så flyr over hit, og så abdukter folk. Jeg tror ikke det er det som foregår. Jeg tror det er noe annet som foregår. Men la oss bare ta en klassisk abduction-opplevelse da. Disse menneskene som har dette syndromet, i gåsøgne, som opplever dette, de opplever det gjerne gjennom en lang periode av livet sitt. Og mange av de får livet sitt ødelagt av det, egentlig. Nettopp fordi det møter litt forståelse for det. Da. Det vanlige er at de begynner å komme i kontakt med undertrykte minner av abduction, fordi det er såpass traumatisk at de husker ikke der og da. Det er noen som har en bevisst recall, altså som er våkne under hele prosedyren. Men mange av de kommer i kontakt med disse minnene gjennom en eller annen hendelse i livet sitt. Da. At det er en lukt eller noe som trigger hukommelsene, og så begynner de å komme på det. Noen får hjelp av terapeut for å komme mer i kontakt med minnene, hypnose og sånne ting, og andre husker det mer av seg selv. Det de husker er midt på natta, tidlig morgen, alt er helt stille. Eventuelle familier eller relasjoner sover eller er paralysert. Og så kan det komme 2-3 greys gjennom veggen. Stå der og se på deg liksom. Og så når du sier greys, så mener du noe av disse typiske alien. Typiske grå, litt grå, små, store hoder. Ja, ja. Ja, de kommer inn. De kommer inn med noe sånt. Ikke vær redd. Dette er ikke farlig. Noe sånt. Kanskje de, denne abduktiven da, blir
paralysert, helt paralysert, ofte livredd. De blir fraktet altså ved å sveve gjennom veggen. Noen, et tilfelle så blir han tatt gjennom et vindu, og dagen etter så sitter en del av teppet fast i vinduet faktisk. Et annet tilfelle så ser man at han blir ikke levitert ut, men han har gått ut, og så fant han fotavtrykk som var liksom, fordi det var gjørmete ute, så det var fotavtrykk som var delvis utenfor glassdøren og innenfor glassdøren. De har gått gjennom veggen da, eller gjennom glasset. Materie er frekvens. Ikke sant? Man kan se for seg at man kan forandre frekvensen til et materielt objekt og transportere det gjennom en vegg. Det er ikke utenkelig. Uansett, de kommer så opp i dette craftet. Noen ser craftet. Og så våkner de opp inn i et rom som er sterilt. Ingen farger. Alt, veggene går i ett med alt. Og så opplever de da disse medisinske prosedyrene, som er å bli tatt enten en form for blodprøve, men spesielt også høsting av sæd av menn, og egg for kvinner, eller implanting av egg i kvinner. Da. Det er jo det som går igjen i alle abductions, som faller inn i det mønstret her, er den ideen om at det er et slags hybridiseringsprogram, eller at det er noe det høstes genetisk materiale fra oss. Så det er jo sikkert veldig traumatisk å oppleve det. Du har disse som står rundt deg og gjør disse prosedyrene, og så blir man levert tilbake i senga si. Mm. Noen opplever mer og mer avanserte prosedyrer. Noen kan ha mer og mer interaksjon med disse vesenene ombord, og kanskje møte disse andre som kalles tall grays, som er mye høyere varianter. Mange av de abduktivene tror at de mindre er droner, at de ikke er egentlig biologiske vesener, men mer droner. Bare gjør jobben. Som gjør jobben. Og alt kommunikasjon er telepatisk ombord. Og det også indikerer jo en slags connection mellom oss og dem, på en måte. Det her er de tingene som er mest vanlige. Så er det veldig mange individuelle varianter hvor noen har mer kontakt og husker mer av ting som foregår ombord. Noen har sett rom med hundrevis av mennesker som ligger på operasjonsbord. Noen har sett at de har vært ute i space, noen har blitt tatt med bak månen, og det er liksom crazy historier da. Jeg har sett barn som er sånn halvt alien, halvt menneske. Nettopp. Som trenger, i hvert fall kvinner da, som har blitt tatt opp for å passe på disse barna. Mm, fordi de ser så sliten og tynne. Ikke sant, helt riktig. Det virker som de har et hybridisert barn som er fremstilt i en glasskrukke eller noe, og så... Og så trenger dette barnet som er halvt menneske, halvt grey, trenger menneskekjærlighet. Menneskelig kjærlighet, ja. Og det kan ikke de gi, for de er kun logiske, det er sånne mentale beings. Så tror de, vi. Tror vi da. De vet ikke hva det der er, hvordan dette gjøres, kanskje. Og så sier de liksom, ja, nurture the baby, eller gi det kjærlighet. Mm. For kvinner som blir implantet med foster, eller blir befruktet, så de vet at de er gravide, ofte i tredje måned, så langt som til tredje måned. De vet, de kjenner det på seg, og så forsvinner fosteret da. Leger har til og med observert veldig mye, mange anekdoter da, av abduktis som har fått bekreftelse av leger at det her er det, de har ikke forklaring på dette her da. Det har skjedd et eller annet veldig, veldig sprøtt. Ja, så det er i korte trekk da. Det. Og jeg synes med tanke på hvor mye bevis og mye som har kommet til overflaten i det siste, at det ville vært ganske uansvarlig å ikke liksom gå litt dypere inn i hva dette potensielt er da. Ja, for det er jo litt meningen med den samtalen her, føler jeg, at liksom, hvorfor ikke gjøre det? Ja. Hvorfor ikke åpne sinnet litt og høre på alle disse folka? Absolutt. Altså, jeg forstår jo veldig godt, hadde jeg opplevd det, og ingen hadde giddet hørt på meg, så hadde det vært ekstremt frustrerende. Det hadde det. Og i mange av tilfellene
så har jo disse abduktisene også opplevelser med de rapporterer også at de har opplevelser med militære I etterkant. At de, det jo, der begynner det å bli veldig shady og veldig, man kan begynne å forstå kanskje at det flere grunner da, til at det her har blitt holdt hemmelig så lenge. Men da vi inn på liksom tynn grunn da. Man må jo, jeg synes man skal gå systematisk til verks på det man kan verifisere og de tingene man kan på en måte etablere en slags felles konsensus på, for ellers så kommer vi ingen steder. Men det viktig å spekulere litt og være åpen, fordi det her et felt som har holdt på I hvert fall siden 1940, liksom, som vi har vært klare over det. Og det på en måte ingen grunn til å ikke ta det her veldig, veldig seriøst. Da. Men det en rød tråd gjennom alt det her, gjennom ufor, feer? Jeg synes det en rød tråd, fordi... religion? Mm, ikke sant? Og menneskeheten, det er jo indikasjoner på at vi kanskje ikke den første runden med avansert sivilisasjon på denne planeten, så om det sykluser her, eller om vi del av et, det det jeg har begynt å helle litt mot, at vi del av et økosystem, så naturligvis vi en del av et økosystem, vi har en veldig tendens til å tenke liksom at du deg, og jeg meg, og du heter Henning, og jeg heter Andreas, og det det vi og så det ikke så mye mer enn det. Sånn det, og jeg lever mitt liv, og du lever ditt liv. Og. Mm. Men vi jo egentlig en del av et økosystem, og hvor du slutter, og hvor jeg begynner, det egentlig ganske utydelig. Og når man går litt nærmere på det, så det egentlig ikke noe... Det går ikke an å definere hvor du slutter og hvor du begynner. Du puster inn luften, og det vannet du består av, det skal ut I havet, og det skal opp I skyene, og det skal inn gjennom deg igjen. Og det solen som sustainer alt dette her, og det det sorte hull I sentrum av galaksen som sustainer hele solsystemet, og det et enormt økosystem. Og hva vi del av, jeg tror det økosystemet strekker seg også hinsides det materielle, men også inn I de mer... subtile frekvensen av vår bevissthet. Da. Mm. Følelser ikke noe ikke lokalt for kroppen, tror jeg. Jeg tenker hele universet, da mener jeg alle dimensjoner, alle frekvenser, alt sånt, i et sømmeløst samspill hele tiden. Og det jeg synes det eneste måten jeg kan gjøre sens, gjøre logikk ut av UFO-fenomenet på, om dette en del av et økosystem som vi ikke klar over enda, da, hvor vi også spiller en rolle, menneskeheten spiller en rolle. Kollektivt så gjør jo mennesket noe veldig rart på jordkloden. Vi utforsker jo potensialer I universet og I oss selv som kun vi kan gjøre. Det ingen andre som kan gjøre denne jobben vi gjør her. Det kan være andre funksjoner I universet som gjør helt andre ting. Livsformer som helt utenkelige for oss, som helt andre agendaer, helt andre grunnleggende funksjoner, som også en del av denne utforskningen av hva eksistens da. Mm. Mine egne opplevelser av mine egne mystiske opplevelser, så får jeg alltid den sensen av at Gud det eneste som eksisterer. Bevissthet, eksistens, altså at Gud dette skjæringspunktet mellom eksistens og ikke-eksistens, som utforsker det uendelige potensialet som oppstår I den dikotomien. Da. Mm. Og at liv eksisterer på så utrolig utallige mange måter. Ja, for det noe jeg selvfølgelig også har opplevd, og dette du snakker mye om frekvenser. Da. Mm. Når man for eksempel tar plantemedisin, mm. så det et eller annet man tuner inn til en annen frekvens. Du begynner å se ting som du vanligvis ikke ser, ikke sant? Oppleve mm. ting som du vanligvis ikke opplever. Ja. Og det jo det også mange av de som Graham snakker om, at kanskje aliens det folk som klarer å tune inn mm. til en annen frekvens. Nettopp. Så, ikke sant? Så hvis man skal spørre seg selv, dette her et fysisk fenomen? Blir kroppen din borte når du blir abduktet da? Det ikke åpenbart. Det ikke det. Kanskje det subjektivt, kanskje det astralkroppen din, da, eller den mentale kroppen din som med på den opplevelsen.
Og du med inn I et helt annet del av bevissthetsspektret, som ikke vi erkjenner I dagens vitenskap. Da. Og at disse vesenene høyst reelle, men ikke fysiske. Det også et potensiale. Ikke I hvert fall fysiske I vår forståelse nettopp, av det, ikke sant? Nettopp, ikke sant? For vi har en tendens til å bare materialisere vår tankeverden og subjektive verden, og tenke, ok, tanker, det bare noe du har, og det ikke virkelig, men... Men I min verden, altså jeg tenker at alt som en del av virkeligheten virkelig. Mm. Det informasjon, alt kan brytes ned til sine minste bestander, og det informasjon. Et annet eksempel på det for å gjøre det kanskje enda litt mer forståelig, da, dette med frekvenser. Det for eksempel hvis vi ser med vår blotte øye ut I universet, så ser vi bare liksom, ja, vi ser stjerner og svart, ikke sant? Stjerner og planeter og svart, det vi ser opp. Mm. Hvis du for eksempel bruker X-ray, eller en Nettopp. Annen type måte å se på, ja. Så ser du andre frekvenser, ja. Og plutselig så bare åpner hele stjernehimmelen seg. Ikke sant? Riktig, riktig. Det farger, og du ser stjerner bli født. Mm, mm. Du ser inn på en annen frekvens. Mm. Det et det, veldig godt poeng. Det kunne ikke vi gjøre for 100-200 år siden. Vi kunne ikke det. Nei. Og hva kan vi om 200 år? Fordi vi vet at det elektromagnetiske spektret, det ikke noen grunn til at det skal stoppe noe sted. Altså vi sier at Planck-lengden den minste målbare frekvensen, eller I hvert fall matematisk målbare frekvensen I vårt univers. Men det ikke noen grunn til at... Hva Planck-lengden? Planck-lengden liksom den minste... Det minste man kan måle. Det matematisk, så det at man har beregnet at den minste frekvensen som målbar, eller som gir fysisk mening da, I vårt univers, Planck-lengden. Det den lengden et foton reiser når det krysser seg selv. Da. Så det den minste bølgen som mulig. Og det... Men altså, så det et stykke informasjon, en bit, kan du si. Da. Så, men det ikke noen grunn til at det kan også fortsette forbi Planck-lengden, men også andre, verden, andre veien, at utenfor vårt univers flere universer. Mm. Alt vi ser I naturen fraktal matematikk, og jeg kan ikke tenke meg noe mer logisk enn at universet en uendelig fraktal, som på en måte repeterer seg selv I ulike skalaer, og at liv gjennomsyrer hele systemet da. At det en informasjonsprosesserende økosystem som hele tiden utforsker og realiserer nye potensialer ved seg selv. Da, mm. da kommer vi litt inn på den fysikkdelen, fordi jeg tror bevissthet Det jo prosessering. Det jo det vi gjør å prosessere informasjon. Og følelser informasjon, tanker informasjon, materie informasjon. Og det et problem I dagens fysikk at vi forstår ikke hvorfor livet, eller biologisk liv, har en veldig liten plass I måten vi forstår universet på da. Man har klart å presse det inn der med noen triks, men det ikke helt elegant, de løsningene vi har for å forklare hvorfor liv eksisterer. Det ikke en naturlig impuls for universet å bevege seg mot økt kompleksitet. Man har jo termodynamikkens andre lov som tilsier at informasjonstilstanden I et rom vil alltid bevege seg mot større og større uorden. Det krever energi for å skape orden. Derfor det veldig mystisk hvorfor det første DNA-et begynte å, eller tok form da, og begynte å reprodusere seg selv og bli mer og mer komplekst. Så, I dagens fysikk så har vi to veldig motstridende måter å se virkeligheten på. Den ene relativitetsteorien til Einstein, som beskriver liksom de store feltet som alt en del av romtid-kontinuumet som planeten og galaksene spinner I. Det ganske mye som passer inn I det nå, når den, man ser på det sant? Store ut man, den helt elegant, ikke sant? Ja. Fantastisk modell som beskriver og forutsier planetbaner og gravitasjon og materie og masse. Selv om ikke vi vet egentlig hva noen av de tingene Det viktig å huske. Altså, folk tenker liksom, ja, okay, jeg liker MCA, og vi har full kontroll på det. Men vi vet ikke hva energi vi vet ikke hva masse og vi vet ikke hvorfor lyset reiser så fort som det gjør.
Så vi vet bare at det er en ekvivalens mellom energi og masse, men vi vet ikke hva noen av de tingene er, og det er et stort problem i fysikk. Vi vet ikke. Vi vet at gravitasjon er en kraft, men vi vet ikke hvor den kommer fra. Og det er veldig gøy, synes jeg, fordi det er et felt som kommer tilbake til den røde tråden, da, som vi snakket om tidligere. Med gleder meg. Ja. Så vi har relativitetsteorien på den ene siden, og så kom da litt senere kvantemekanikken, fordi relativitetsteorien kan ikke beskrive fysikk på subatomært nivå. Da. Gravitasjon er ikke nok til å holde atomet sammen, for eksempel. I atomet så er det protoner og nøytroner klemt sammen, og du kan tenke deg, hvis du har to kraftige motpoler av en magnet, når du prøver å presse det sammen, det blir vanskeligere og vanskeligere. Og det er det som skjer inni atom. De her protonene og nøytronene, de vil egentlig presse, skyte fra hverandre, men de holdes ekstremt tett sammen. Da. Så det var behov for å finne andre fundamentale krefter enn gravitasjon for å forklare blant annet det, da, men også en del andre fenomener man observerte på kvantenivå. Så kvantemekanikk er en annen beskrivelse av romtiden det også. Romtiden er jo den samme på makronivå som på mikronivå. Ikke sant? Store ting består av små ting. Så det burde være en modell som forklarer funker, alt på alle nivåer. Men vi har nå en modell som forklarer det store, og så en annen modell som forklarer det mindre. Og i kvantemekanikk så opererer man veldig mye med probabiliteter og usikkerhet. Det er såkalt uskarphetsrelasjon til Heisenberg, hvor man... Du kan aldri vite nøyaktig hvor et foton er, fordi du vet ikke om det er en bølge eller en partikkel, før det gjøres en observasjon, og du har sikkert hørt om noen av det der. Det er det som kalles uskarphetsrelasjon. Forklar det litt dypere. Ja, greit. Du har, lys er bølger, ikke sant? Men det er også fotoner, det er også partikler. Og det er ikke åpenbart... for oss hva som er riktig. Er det bølge eller er det partikkel? En bølger og partikler har jo ekstremt forskjellig dynamikk. Du kan se for deg... Men er det ikke partikler som lager bølger, holdt jeg på å si? Jo, men når man tok... Hva er forskjellen på en bølge og en partikkel? Ja, det vet ikke jeg heller, men når man gjorde double slit-eksperimentet, som er et veldig kjent eksperiment innen kvantefysikk, som også har blitt brukt som en sånn belegg for å argumentere for at bevissthet er et grunnleggende aspekt av universet. Men hvordan funket det eksperimentet? Det eksperimentet er at man har to åpninger plassert på en plate, og så du har to slits, du kan se for deg to smale åpninger, og så sender du bølger mot de åpningene. Når bølgene, ser for deg vann, treffer to åpninger, så vil de to åpningene på en måte bremse vannet og lage to nye bølgefronter. Da. Og disse bølgefrontene lager et interferensemønster, og så har de en ny fotografisk plate der bak der, og det interferensemønstret vil lage et veldig spesifikt mønster på denne platen. Da. Så da kan man skyte til bølger på disse slitsene, så får du et nydelig interferensemønster bak, og det indikerer at lyset er bølger. Det samme kan du gjøre med partikler, atomer og sånne ting. Men når du da... Det de gjorde var også da... og plassere en observatør, altså gjøre en måling av dette eksperimentet. Da. Når de gjorde det, for å se, det vil si, ok, de begynte å skyte enkeltfotoner, ett og ett foton, turt, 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 i hver av disse slitsene, for å se om det da ble ikke et interferensemønster på den fotografiske platen, men at hver partikkel lagde hver sin søyle. Da, eller hver sti, sitt, eller hva? Ja, ikke sant? Helt riktig. Hver sin sti. Så da kan man se, ok, ble det bølger, eller ble det partikler? Så når de skjøt etter en partikkel gjennom, så ble det to separate. Det var ikke bølger, det var partikler. Og så skulle de se, plasserte et måleinstrument på denne slitten, da, for å se hvilken slitt fotonet valgte når det ble skutt mot denne platen. Men når de gjorde det, så ble det
egentlig så sa jeg feil nå, for det var helt omvendt. Når de skjøt en okay. og en uten å måle, så ble det et interferensmønster. Ja, det ble, det ble et mønster. Ja, gradvis bølge, så ble det mer, som en bølge. Mm. Men når de tok en observatør på, et måleinstrument på, så ble det, da definerte, da ble det en partikkel. Da definerte de et ens litt. Så ja, det er denne dualiteten. Eller denne, så poenget med det var at? Poenget med det er at observatøren kollapser bølgefunksjonen ned til en definert realitet. Da. Mm. Det ble tolket, altså du har forskjellige tolkninger av hva det innholdet betyr. Du har den såkalte København-tolkningen, hvor det var en gruppe fysikere som da mente at det kunne bety at bevissthet er det som kollapser bølgefunksjonen, det som kollapser en sky av probabiliteter ned til en definert mulighet. Da. Og det kan man jo da se for seg at, ok, betyr det da at bevissthet er det som manifesterer virkeligheten ut fra en sky av probabiliteter? Er det sånn at månen ikke eksisterer når du ikke ser på den, liksom? For å sette det veldig på spissen. Selvfølgelig er det jo ikke sånn. men mange tenker litt sånn, da. Jeg tror ikke den eksperimentet i seg selv verifiserer noe av akkurat det. Jeg tror universet og naturen har... Men det viser jo at bevisstheten påvirker noe. Det kan man jo si. Av realiteten vår. Det kan man si. Og kanskje ikke bare påvirker, men kanskje er så sydd inn i den, at vi ikke klarer å på en måte egentlig separere de to. Da. At det er det samme. Så poenget mitt der var egentlig at, at det, der en, det er ikke åpenbart om, altså om vi er partikler eller bølger. Vi er frekvens, da. Vi er grunnleggende sett frekvenser i ulike vibrasjoner da, vibrasjonshastigheter. Så når jeg hadde, jeg kom over etter hvert en fysiker som jeg har veldig sansen for, som heter Nassim Haramein, som har en, som er litt sånn som Einstein, han er litt sånn løs kanon, litt utenfor for akademia. Einstein også var jo, ble ikke akseptert i starten. Det tok litt tid før man så modellen hans for hva de var. Men du har en annen fysiker nå som har en teori som jeg er veldig fascinert av, som heter, som kan kalles for et fraktal holografisk univers, hvor han da beskriver universet som en fraktal av singulariteter, da. Hvordan kan du beskrive det på en litt mer folkelig måte? Folkelig forståelig måte. Det skal jeg gjøre. Så du har da kvantemekanikk som beskriver den mikroskopiske verden, subatomære fysikk, og så har du relativitetsteori som beskriver romtiden, hvordan romtiden fungerer på makronivå. Da. Og de to modellene snakker ikke sammen i det hele tatt, fordi vi vet jo at ting er jo ikke bare en sky av probabiliteter, på en måte. Det er, ting er ikke, når man ser en planet, så er planeten der den er, liksom. Den er ikke 100 steder på en gang, sånn som Heisenberg beskrev da, at partikkel kan være. Så de to teoriene er veldig forskjellige, men de fungerer veldig bra på hvert sitt felt. Mm. Så det er en hellig gral i fysikk nå, og det er den forente feltteorien. Altså det er en jakt, det har vært det de siste 60-70 årene, en jakt på å forstå, for å finne en teori som kan forene feltet, som kan beskrive hele feltet, makro til mikro, med samme formler. Da. Einstein døde samme dag, han jobbet med dette til den dagen han døde. Samme dag han døde, så hadde han sittet på skrivepulten og prøvd å finne ut av dette her. Gud kaster ikke terning, er et sitat av han, når han, for han var misfornøyd med den usikkerhetsrelasjonen til Heisenberg, da, og mente at vi måtte kunne klare å finne en mer definert formel for, som ja, beskriver det lille og det store. Så det som er at vi har da en... Og det er viktig at vi finner den formelen nå, egentlig, for det har mye å si. Vi vet jo
hvor mye teknologi vi har klart å utvikle på av for eksempel Einstein sine ligninger og forståelsen vår av kvantefysikk. Det ekstremt potensial der. Og også det å forstå vår egen plass i universet. Og det å forstå hvorfor universet i det hele tatt lager liv og hvorfor vi er her, er jo, kommer jo oss, koker også ned til fysikk og matematikk. Det også. Jeg er overbevist om at universet er absolutt matematisk til hver minste handling. Hver minste, alt er en del av en absolutt matematisk utfoldelse. Bevissthet nå? Bevissthet, alt sammen. Det er sånn universet er. Naturen er et uttrykk for ren matematikk. Og det betyr ikke at den da er liksom død eller logisk eller noe som helst, men det er en, et system da, som åpner og som er non-linjært, eller det vil si at det, er, det kan gå i utallige retninger. Tror jeg. Men det er morsomt at det, når man på Einstein sin tid, han utviklet denne teorien, han, Einstein sine feltlinjer forutså et veldig, veldig rart fenomen. Fordi Einstein klarte å beskrive romtiden som et stoff, en fabric, altså som det var en, noe som kan bøyes og strekkes. Det vil si han klarte å beskrive gravitasjon som en bøyning i romtiden. Så du har sikkert sett denne ligningen selv, at hvis du, kanskje, hvis du ser for deg solen som en tung bowlingkule i midten av en trampoline, og jorden som en klinkekule, hvis du vil at jorden, du skal sende klinkekula rett frem, jorden vår, den går egentlig rett frem, men romtiden selv er bøyd. Så det er en kurvatur i romtiden som gjør at, at jordkloden da går i bane, klinkekulen går i bane rundt bowlingkulen. Ikke sant? Det er utrolig fascinerende når du tenker på det. Og prøver å visualisere deg det. Dette er jo en todimensjonal representasjon da, av en tredimensjonalt fenomen, men jordkloden imploderer romtiden inn mot senter, og det er den implosjonen av romtiden som holder føttene våre på jorda. Ikke sant? Og det kaller vi for gravitasjon. Men vi vet ikke helt hvorfor romtiden imploderer, eller hva som... Vi tror det er masse, men vi vet ikke hva som gir masse masse. For å si det sånn. Vi bare kaller det masse. Og så vet jeg at det er en korrelasjon mellom der det er mye masse, er det veldig mye gravitasjon, ikke sant? Så solen kan holde mange planeter i bane, og galaksen har et stort, stort hull i senter, som holder hele galaksen i en organisert spiral. Da. Og Einsteins ligninger forutså at i sentrum av gravitasjonsfeltet, så blir alle kvantiteter som måler gravitasjon, blir uendelige. Da. Det går inn mot et senter som blir en singularitet. Et punkt med uendelig tetthet og uendelig energi. Det var for mye for folk på den tiden, og det er for mye for folk nå. Folk liker ikke konseptet med uendelighet, fordi logikk og matematikk bryter sammen når vi kommer til det punktet. Så man har en tendens til å feie det litt under teppet, og det gjorde man da. Man sa, ok, disse ligningene fungerer helt supert, men så har du noe som heter singularitet. Ja, ikke akkurat det. Den skyver, den ser vi ikke så nøye på. Og fordi når ting blir uendelig, så er det liksom uendelig pluss uendelig, det blir uendelig. Du kan ikke, det er ikke noe logikk. Det er for mye for bare huet å tenke på, ikke sant? Ja, og du kan ikke klare. Med konvensjonell matematikk alene, uten geometri, så vil du ikke kunne lage en formel da, med uendelighet i seg. Ligningen bytter sammen. Så de trodde at dette var bare en abstraksjon, en liten feil, noe rart da. Det er sånn som skjer i fysikk. Det kan oppstå mye rart. De holder på med, alt de gjør er jo abstrakt, ikke sant? Og så skal de prøve å relatere dette til virkeligheten, og da kan det oppstå rare ting som det. Så, plutselig, så fant man en singularitet i universet. Ikke bare en, men over tid så har vi funnet sykt, sykt mange. Vi ser at det bare universet kryr av singulariteter. Men da så tenkte man, først så tenkte man det her må være noe eksotisk fenomen, og vi kaller det nå sorte hull. Einstein ligningen hans forutså sorte hull. Einstein selv trodde ikke at man kom til å finne noe som hadde den fysikken, men det gjorde man etter hvert. Og sorte hull er jo fra den dag i dag det største mysteriet, kan du si, og også der hvor kvantifysikk og relativitetsteori møtes. Da. Fordi du har et kvantifysisk objekt, et uendelig lite punkt,
som Sagittarius A, som er kjernen av vår galakse, er et sort hull som er større enn solsystemet vårt, liksom. Det er insane stort. Og så det er både stort, og det er kvantifysisk. Det er både relativitet og kvantifysikk, da. Og det er en del prosesser som foregår i eventhorisonten, som også krever at kvantifysikk og relativitetsteori prater sammen om hvordan sort hull fordamper og sånne ting over, over tid. Så det var starten på den oppdagelsen. Og sort hull har fascinert meg lenge. Og nå begynner det å komme veldig mange interessante teorier rundt sort hull. Det som er spennende er at sort hull, en singularitet, er et punkt med uendelig energi. Ikke sant? Og så det som... et annet, da fant vi uendelighet på i relativitetsteorien. Og så, senere, så oppdaget man at når man skal redegjøre for hvor mye energi som finnes i vakuum rundt oss, så er man nødt til å bruke kvantifysikk. Fordi, som vi snakket om i sted, alt er frekvenser, ikke sant? Alt er omgitt av, vi er i et hav av bølger nå. Jeg ser deg nå med lyset og lysfrekvensene selvfølgelig, men det er også wifi-signaler og sollys og kosmisk stråling og alle mulige frekvenser i dette rommet her. Helt ned til Planck-nivå. Og hvis vi skal se på en kubikk-centimeter med tomt rom, da, og så skal vi gå på prøve å finne ut hvor mye energi er det der. Ja, her akkurat nå. I et absolutt vakuum. For å gjøre det så må vi kalkulere hvor mye elektromagnetiske bølger som er der. Elektromagnetiske bølger, det er energi, ikke sant? Det er sånn vi måler energi. Og det man fant ut da, man kalkulerte, da, det var liksom en Max Planck, som fant ut, som regnet seg frem til at, eller det vil si, først så kalkulerte man det bare ut fra liksom, logikk, og fant at en bølge er en bølge er en bølge. Du kan ikke finne den minste bølge. En kubikkcentimeter med tomt rom inneholder uendelig med energi. Mm. Uendelig med bølger. For du kan alltid finne en mindre bølge. Du kan alltid zoome lenger inn. Og, det er bare ikke på en måte instrumenten enda for å zoome enda lenger inn enn det vi gjør i dag. Nettopp. Og alt dette er for så vidt abstrakt. Vi har ikke instrumenter for å måle planklengden. Det er helt sykt. Men poenget mitt er litt at der fant vi plutselig en uendelig energi i kvantifysikkens verden også. Da. Innover. Nettopp. Så nå har vi har uendelighet i relativitetsteorien, vi kaller det sorte hull, og vi fant uendelighet i vakuumet rundt oss. Og det kanskje sier noe om universet vårt. Kanskje universet vårt er et sort hull. Det var et behov for å renormalisere det tallet, det vil si gjøre tallet til et tall som er fornuftig i fysikk. Da. Fordi hvis vi vet at universet egentlig ikke har uendelig energi, det er ikke uendelig, for da hadde du bare vært et blendende hvitt lys, så uten grenser. Og det er jo ikke tilfellet. Hvis det er struktur, ting er begrenset. Det er jo, når man ser på universet, så er det jo faktisk ikke uendelig energi som vi kan se. Så det kunne egentlig ikke stemme på en måte da. Så Max Planck regnet seg frem til en veldig genial løsning, hvor han brukte blant annet matematikken bak det gyllene snitt og sånne ting, til å finne ut hva som var den minste mulige bølgelengden med fysisk innvirkning i vårt univers. Da. Og da kom han frem til Planck-lengden. Planck-lengden er så liten at hvis et nøytron strakte seg herfra til Alpha Centauri, som er 4 lysår unna, se for deg at du blåser opp et proton. Atomkjernen består av protoner, ikke sant? Mm. Atomer er allerede ganske små. De er ganske små, ja. Ta ett proton, gjør det så stort som fra planeten vår til Alpha Centauri, 4 lyser unna, den har den diameteren. Da er Planck-lengden et sandkorn. Ja, ikke sant. I størrelse. Så det er en helt sinnssykt liten størrelse. Dette er ikke noe vi kan i det hele tatt observere enda, men vi kan matematisk for eksempel bevise at det... Nettopp. Ja. Så allerede selv med den, så var det styggelig mye energi i en kubikk-centimeter med tomt rom. Alt for mye egentlig, fremdeles for mye. Det er et tall som plager fysikken den dag i dag egentlig, fordi tallet er liksom, i en kubikk-centimeter så er det 10 opphøyd i 93 gram energi. Altså vi vet at energi og masse har en ekvivalens, så hvis vi skulle konvertert den energien til masse, så ville hele universet implodert.
Og igjen, kanskje universet implodert, kanskje det imploderer hele tiden. Så kanskje vi faktisk bare har misfortolket litt det der, tilbake til det med at universet kanskje et svart hull. Jeg skal argumentere for at det tilfellet. men at vi har misforstått litt hva svart hull er. For det er veldig interessant, akkurat det der. Så man renormaliserte det tallet, og fremdeles den dag i dag så er vakuumtettheten en helt enormt tall. Og man har gått litt bort fra det, og snakket om det, inkorporere det i fysikk. Fysikken vår er ekstremt partikulær, fascinert. Altså, den er låst i det materielle. Vi har veldig liten forståelse for tomrommet. Vi har ikke noe respekt for tomrommet. Vi tenker at tomrommet er noe som oppstår i konturene av det fysiske, og det er det fysiske som definerer tomrommet. Men hva om det er omvendt? Hva om tomrommet, den energien som gjennomsyrer universet, er det som definerer materie? Poenget mitt er da kanskje vi er i et hav av energi, også et sted, la oss si da under vann, da, så ser du en liten virvel under vann, så sier du at der er det noe. Der er det en liten ting, en virvel. For du kan se at det vannet har blitt strukturert i det området. Vi kaller det et atom, liksom. Der har du et atom. Der har du et menneske, en galakse, et planet. Men det er bare en dynamikk i dette havet av uendelig energi, da. Bare for å lage en analogi av hva jeg skal frem til. Fordi jeg tror at atomet er et sort hull. Som spinner. Det er egentlig bare en... det vil si ikke atomet, da, det er hvert enkelt proton egentlig, jeg kan ses på som et sort hull, at romtiden er egentlig et hav av energi, og også, som er polarisert og spinner. Ting, alt spinner, vi vet ikke hvorfor alt spinner, men alt har spunnet siden Big Bang, og dagens forklaring på hvorfor ting spinner er liksom, jo, det var et kjempestort smell for 15 milliarder år siden, og så da fikk alt sitt momentum, og alt har spunnet i et friksjonsløst miljø siden da. Spunnet og spunnet i 15 milliarder år. Men den ligningen går faktisk ikke opp, fordi vi vet at galakser ikke er friksjonsløse miljøer. Det er masse stjernestøv og gasser og plasma og greier som skulle bremset galakser for lenge siden. Og ikke minst jordens og planetenes rotasjon. Så noe driver rotasjonen, og vi vet at kanskje til og med hele universet roterer. Det kom en artikkel nå i i den vitenskapelige utgivelse forrige dagen om at jordkloden har økt hastighet, spinnhastighet, det siste. I dagens fysikk så vil jo alt bevege seg mot økt entropi, energi vil forsvinne, ting vil slutte å spinne, skulle man tro da. Men vi ser jo ikke noe tegn til at ting slutter å spinne. Atomer spinner. Atomer har spunnet på samme tempo helt siden starten. I kvantefysikk så sier vi nei, vi snakker bare om som spin, atomspinn som en abstraksjon. Men det er ikke noen grunn til at det skal være en abstraksjon egentlig, fordi vi vet at ting er ikke abstrakt. Ting er dynamisk, og ting beveger seg hele tiden. Ingenting står stille. Det at atomer har spunnet siden Big Bang er en krise i fysikk. Det er altså, du har vakuumkatastrofen når du oppdaget at, det kalte de for når de oppdaget at vakuum er uendelig energi. Det er reelle termer, altså de bruker vakuumkatastrofen, og så har du liksom singulariteter som bare er liksom, et problem, og så har du, jeg husker ikke hva navnet er på, men det er i hvert fall en liten katastrofe at atomer spinner også, så utrolig fort og så lenge. Hvor får de energien fra? Kanskje er vakuumet en uendelig energiskilde, et potensiale som hele tiden fôrer denne rotasjonen da. Kanskje er det ikke slik at vi sier at det her er altså et problem da, når man ser på unge galakser, så ser man ofte kjempestore sorte hull i midten av disse galaksene, så tenker man, hvordan er det mulig? Sorte hull, tror vi at det skal liksom ha oppstått av første generasjons stjerner som imploderte under sin egen gravitasjon, og så begynte de å akkumulere gass og masse til å bli enorme monstre. Og det er sånn vi betegner sorte hull, som alt oppslukende monstre som suger opp alt, ikke sant? Det er litt sånn Hollywood-beskrivelse av sorte hull. Det er sånn vi tenker. Helt feil.
Vi ser små galaxier med svære sort hull i sentrum, og så tenker vi, men hvordan i all verden klarte det å bli så stort med så liten galaxie rundt seg? Det som om noen har spist seg veldig feit på ingenting. Kanskje, og vi ser sorte hull uten galaxier også, uten verte galaxier, som har vært veldig store helt siden universets begynnelse. Så noe har vi gjort feil her. Kanskje vi har gjort feil, tatt feil på rekkefølgen, at sorte hull er det som kom først da. Sorte hull kom før galaksene, og det er sorte hull som er drivkraften bak galaksedannelse, stjernedannelse, celledannelse, atomer. Altså alt er bare sorte hull i forskjellige størrelsesordner da. Så han, Nassim Haramein, som jeg snakket om, han var interessert, han hadde et bilde av universet på den måten, og ville prøve å kartlegge om det fantes et størrelsesforhold mellom sorte hull som er små og sorte hull som er store. Så han målte frekvensen på energi-outputten da, på sorte hull som vi kjente sorte hull som vi vet om, Sagittarius A og andre sorte hull som vi kan se i kosmologisk. Plottet dem opp på en graf, og så tok han også frekvensen som vi, og energi-outputten vi kan få fra atomer, og også Planck-lengden. Og så oppdaget han at det er et linjært forhold mellom disse, det vil si at det er en slags størrelsesintervaller, hvor det er en relasjon mellom radiusen på sort hullet, hvor stort det er, og hvor mye energi det outputter. Da. Mm. Så for første gang så har... Så en liten, lite sort hull har lite energi, output, og ja. Stort har mye. Ja, basically. Ja. Men poenget er at relasjonen er linjær, at det er et størrelsesforhold som går inn i mikrokosmos og ut i makrokosmos, og det er første gang vi har klart å bevise en relasjon mellom de to verdenene. Da. Og kanskje en sterk indikasjon på at atomer egentlig er mikroskopiske sorthullsystemer. Fordi, som jeg nevnte i sted, protonene og nøytronene, de har lyst til å skyve seg fra hverandre. Og man måtte bare finne, man tenkte, shit, hvilken kraft er det som holder atomet samlet? Så man bare fant på en kraft. Man bare, vi trenger en kraft. Vi kaller den for sterk kjernekraft, for den er jo veldig sterk, ikke sant? De bare fant den på. Det er null vitenskap, virkelig, altså. Det her har vært litt sånn som har foregått i fysikk, og det er mange kjente fysikere heldigvis som også er veldig kritiske til og har skrevet masse om det problemet med at standardmodellen er et lappeteppe av nødløsninger og fysikk as you go, liksom. For de finner problemer, og så lager de tall og ting som kan reparere problemene. Da. Så de lagde sterk kjernekraft og svak kjernekraft for å forklare hvorfor protoner klarer å være så tett sammenklemt. Men han Haramein har også kalkulert seg frem til at du kan få den samme effekten om protonene var en singularitet. Gravitasjonen nær singularitet, nær eventhorisonten av et sort hull, er ekstremt sterk. Så den gravitasjonskraften om protonene er et sort hull, kan være nok til å holde atomet samlet. Da. Som jeg nevnte tidligere, hvis du fyller et proton med Planck-lengder, du ser for deg Planck-lengden som sandkorn, og protonene like stort som herfra til Alpha Centauri, fyller det med Planck-lengder, da har du 10 opphøyd i 55 gram energi, da, i det, energi-masse, i et proton. 10 opphøyd i 55 gram. Tilfelligvis så er det nøyaktig den samme mengden energi som er i hele universet. 10 opphøyd i 55. Så 10 med 55 nuller etter. La oss redusere hele universet. La oss si at dette her, disse små Planck-lengdene er en bit av informasjon. Da, ikke sant? Det er en informasjon. Det at det er så mye energipotensiale, informasjonspotensiale i hvert proton, det kan bety at det er en relasjon mellom radiusen på universet og mengden informasjon som er i universet, og alle protoner som er i universet. Da, protoner er det som gir... atomer masse. Så det kan være indikasjon på at det er et holografisk forhold da, mellom, eller det vil si at alle protoner egentlig er ett stort proton. På hvilken måte da? Ja, bra spørsmål. Veldig bra spørsmål. Takk for det. Nå tenker mange sånn om ja, ikke sant? Hvordan er det mulig? Og det høres jo helt tullet ut.
Det mulig gjennom det som kalles for Einstein-Rosenbroer, eller markhull. Og det har vi alle vært innom i science fiction, ikke sant? Og det snakker man mye om nå, at markhull... Wormholes. Wormholes, good old wormholes. Fordi når romtiden kurver inn mot singularitet, så kan man også se for seg at, at den kurvaturen munner ut et annet sted, da. Fordi den, og det det som kalles for Einstein-Rosenbro, at to sorte hull på to ulike locations kan kanskje kan være sammenfiltret da, gjennom markhull. Og der også, det, man snakker jo også om quantum entanglement. Man vet at to partikler på hver sin side av jordkloden kan være quantum entangled, at du kan kile den ene partiklen, så begynner den andre å le, liksom. Og instantaneously, og det, altså teoretisk sett da, så ville det kunne funke på tvers av galaksen også, liksom. Så noe reiser seg fortere enn lyset her. En eller annen fellesnevner forbinder disse to kvantesammenfiltrede partiklene. Og det ikke mulig at det Einstein-Rosenbroer som gjør det, at det faktisk gravitasjonskraften som fellesnevneren for for disse to partiklene. Grunnen til at vi finner at mengden informasjon i et proton tilsvarer mengden informasjon i universet, kanskje at alle protoner deler samme singularitet. Da. Altså, de er kvantesammenfiltret gjennom gravitasjon. Hvis protonen et sort hull, så betyr det at alle sort hull egentlig sammenfiltret. Da. Mm. Poenget at det danner et bilde av et univers hvor alt egentlig det samme, hvor informasjon non-lokalt, men i tilfelle av et proton, så har et proton en begrenset overflate, så det kun, overflaten som en flaskehals, det kun en begrenset mengde informasjon som kan komme til uttrykk. Da. Det har sykt mye på innsiden av horisonten, men på utsiden av horisonten, der ser vi den virkelige verden, da, kan du si. Der har vi den fysiske verden hvor ting materielt og håndfast. Men bak horisonten så deler kanskje alt samme signalitet. Hvordan henger alt det her sammen? Jeg kunne sikkert visualisert dette her. Dette er litt vanskelig å forklare verbalt og sånne ting. Ja, det er ikke så lett. Jeg har foredrag hvor jeg kunne vist bilder og sånt av dette. Men jeg kan garantere at det ikke basert på tynn luft, fordi veldig mange samtaler nå i akademia hvor sånne ting som dette her diskuteres. Så problemet at vi vet vekten til protonen, og vi vet at den ikke så tung som et stort hull, men det poenget at vi kan kun måle utsiden av det. Da. Vi er låst ute fra innsiden. Samme som vi låst ut fra hva som skjer på innsiden av en horisont av et makroskopisk sort hull, så vet vi ikke hva som skjer inn i et proton heller. Vi har krasjet av to protoner selvfølgelig i partikkelakseleratorer, så krasjer man disse, la oss si disse det vi kaller sorte hull, det egentlig virvler i havet av energi som vi kaller vakuum. Og det den, når du bader, og så koser du deg med badeanda di, ikke sant? Kvak, kvak, kvak. Og så lager du en sånn der dragesug. Og da ser du, hva ser du skje med romtidkontinuumet i badekarret ditt da? Vannhinden. Vannhinden spinner rundt, og når den spinner fortere og fortere, så går den ned. Så lager den kurvatur. Så hva om spinn og kurvatur egentlig kom før masse da? Er litt implikasjonen her, at stjerner lager ikke sorte hull, men sorte hull er det som drivkraften bak stjerner. Og når du lager... Hvordan skaper det stjerner? Ja, når du lager denne virvelen av energi, så får du en kraftig implosjon, men også en kraftig sentrifugalkraft. Når du gjør dette her i space, i vakuum, så når du nærmer deg singularitet, du nærmer deg... sentrum av denne kurvaturen, så sentrifugalkreftene ved ekvator så kraftig at du skyter ut igjen. Og der ser du hvordan en liten andel av den energipotensialet som i vakuumet går fra å være implosiv til å bli ekspansiv eller eksplosiv. Da. Du har, og det elektromagnetisk stråling. Så med romtidgeometri kan du da gjøre rede for gravitasjon som en imploderende bevegelse, og så elektromagnetiske feltet ekspansjon. Da. Den ekspansjonen som oppstår når ting spinner veldig fort. Så det danner et mønster som heter en torus, dobbelt torus, smultring,
basically. Mm. Hvor du har en feedback loop som hele tiden imploderer inn, ekspanderer ut, imploderer inn, ekspanderer ut i lysets hastighet, basically. Og det mønstret er det vi ser. Vi ser galakser ved ekvator av et sort hull, så ser du denne nydelige spiralen, ikke sant? Som vi ser i alle spiralgalakser. Den dynamikken ser vi i all hydrodynamikk. Når vi snakker om dynamikken i vann, og plasma har veldig lik dynamikk som vann. Plasmadynamikken... Ja, sånn type spiral. Spiral, ja. At du ser det på orkaner i atmosfæren vår, de spinner rundt sånn. Solstormer og sånn, men også selvfølgelig væresystemene. Vi vet at vi har en torus i nordre halvkule og en torus i nedre halvkule når det kommer til, som roterer i motsatt retning når det kommer til atmosfæriske dynamikken da, på jordkloden. Planeter fungerer sånn. Vi har funnet spennende geometriske mønstre på Saturn, polene der og sånne ting, som indikerer at det er noe som spinner veldig fort. Vi vet at ergosfæren til, altså det vil si, eller egentlig plasmadynamikken i solen, da, har også den type spiraldynamikken. Da. Poenget mitt er at ting er organisert i torusdynamikk, fra mikroskopisk til makroskopisk. Da. Vi ser det på atomnivå. Torusdynamikk betyr da? Torusdynamikken er denne implosjon, ekspansjon, implosjon, okay. Som danner en slags sånn smultringform, da, torus. Google det, så kan dere se det. Det organiserer energi og materie i universet på tvers av ulike skalaer. Vi vet at når vi krasjer partikler i partikkelakseleratorer, så lager de også disse nydelige spiralmønstrene. Og så har vi også da knust protonene, så funnet masse mye mindre partikler, og så sier vi, ok, der har vi kvarker og opp-ned-kvarker og skjermkvarker og mye, mye mindre partikler. Men de eksisterer bare i en millisekund. Og hvis du krasjer to virvler sammen i et badekar, så vil det oppstå masse små virvler. Ja, det betyr ikke at de betyr ikke at de, ikke sant, så blir de borte. Det betyr ikke at de virvlene er fundamentale og viktige for hvordan det dragsuget fungerte. Vi er alt for opptatt, tror jeg, av partikkeldynamikk i stedet for å se på romtiddynamikk. Da. At det er kanskje romtiden er mye mer fundamental for eksistens enn det vi tror. Så du kan se for deg at disse spiralene i romtiden organiserer materie fra mikro til makro. Du har atomer, små solsystemer, ikke sant? Bzzz. Og celler. Vet du, celler, biologiske celler, de passer faktisk inn, de har også en energi-output. Celleveggen er egentlig et sykt intenst vibrasjonsnivå. Man assosierer ofte biologi med litt sånn sløgger, snesj og treier, men cellene er egentlig en ekstremt energetisk enhet, og ekstremt mystisk enhet også, da. Herregud, så mye informasjon og organisasjon som foregår i en celle. En celle passer inn i denne lineære skalaen mellom sorte hull av makroskopisk orden, helt fra liksom kvasarer og enorme sorte hull, til atomer, så finner man også cellen mellom de to, da, noe som indikerer at celler er også noe universet gjør. Da. At celler er ikke... At det er en grunnleggende byggesten som atomer, som stjerner, noe som naturen naturligvis vil gjøre. Og denne impulsen mot økt kompleksitet som vi ser i universet, som vi ser åpenbart rundt oss, ikke sant? Altså, fysikken prøver å simplifisere ting og ta ting ut av kontekst for å forstå dem, ikke sant? Vi vet at det er greit hvis du putter en gass i et rom, så vil den gassen søke mot en perfekt distribusjon, ikke sant? Og det vil man tro at energi også gjør i universet. Men vi ser ikke at kanskje alt universet henger sammen. Du kan ikke ta en ting ut, isolere det, og se på det ut av kontekst. Det er alltid, selv om du har en boks og skal studere hva som foregår i denne boksen, så er det gravitasjonsfelt der, og det er elektromagnetiske felt, og du kan ikke isolere noen ting, ikke sant? Alt er sammenhengende. Og jeg tror det er noe av feilen med måten vi ser på
entropi og disse grunnleggende lovene i dag er at vi ikke tar høyde for at kanskje universet vårt ikke er et lukket system, men er en del av et større system. Så du har atomer, celler, planeter, stjerner, galakser, galaksehoper, som også organiseres i visse geometriske mønstre, og så har du universet, som sannsynligvis er inne i et større univers, som en fraktal, da. Hvor alt er sammenfiltret, og all informasjon deles av alle disse, for det er sorte hull alt sammen. Alt dette er bare sorte hull. Ja, så du mener at alt dette er sorte hull? Alt er sorte hull. Og bruker denne donut. Ikke sant? Og sorte hull suger ikke bare... Måten for å skape energi og skape liv og celler og alt sammen. Sorte hull suger ikke bare informasjon, da. Det er litt av poenget mitt også. Det har også blitt bevist at sorte hull avgir også informasjon og varme og stråling, og er liksom... Jeg tror at jeg tror vi basically er universet som samler informasjon og imploderer informasjon i seg selv, og så deles det med hele systemet kontinuerlig. Det er som en massiv organisme som opplever seg selv og samler informasjon om seg selv, og informasjonen er non-lokalt tilgjengelig for alle deltakere i det systemet. Alle celler, alle entiteter er bare egentlig del av det samme. Den samme implosjonen som Gud gjør i seg selv. Det er Guds implosjon i sin egen uendelige eksistens. Du kan dra det dit også, ikke sant? Til sammen med mer filosofiske... Jeg er jo egentlig mer metafysisk, sånn sett. Jeg er ikke så god i fysikk eller matte eller sånne ting, men det er mer den metafysikken bak det som jeg synes er veldig attraktiv. Mm. Og det å forstå litt at det er mulig å forklare spiritualitet og sånt vitenskapelig. Det er mer logisk å se seg selv som et uttrykk for universet. Og vi har aldri observert noe dø, liksom. Vi tror at ting, vi sier at når et sort hull, nei, vi sier at en sol imploderer, en stjerne imploderer i et sort hull, så sier vi at stjernen har blitt stor og rød og alt for tung, og så eksploderer den, og hvis nok skal den eksplosjonen lage et sort hull, så sier vi, se, nå eksploderte denne stjernen og døde den, som etterlot den seg et sort hull. Mm. Han lagde et sort hull. Men selv om vi vet matematisk, mange har regnet på det, at det er langt ifra nok energi i en supernova til å lage et sort hull. Ikke det helt tatt. Way off. Det er bare noe vi liksom har trodd. Hva om det sorte hullet er hjertet av hver sol allerede? I vår sol er det et sort hull i sentrum, kanskje 3 kilometer stort. Vi vet at hvis det var tilfelle, så ville ikke det forandret gravitasjonsbanene, for gravitasjonskurvaturen er den samme for så lenge massen er... Hvordan henger alt det her sammen med... Dette? Jo, fordi liksom disse UFO-ene da, som flyr rundt, de har forstått noe som ikke vi har forstått. Det er teknologi. Hva er teknologi? Det er å forstå og bruke naturen. Vi mennesker... Det er veldig fascinerende. Vi elsker å knuse partikler og redusere ting til sine fysiske bestanddeler. Partikkel, ordet partikkel, pater, far. Ordet mor, mater, matrix, mønster, mer av det feminine. Vi er et veldig maskulint samfunn. Vi er opptatt av partikler, vi er opptatt av det partikulære, det reduksjonistiske og materialistiske. Og vi er i den fasen hvor vi liksom... Ja, i hvert fall i Østen. Nei, i Vesten. Ja, ja. Vesten, mener jeg. Ja, ikke sant? Og det er jo liksom veldig morsomt, men vi er en kraftig overgang. Det har jo skjedd masse i det siste, og jeg er ikke sånn at det er fantastiske mye vitenskapsmiljøer der ute som er veldig åpenmanded. Nettopp. Vi er i forandring, så man skal ikke liksom skjære alle i en kam her. Men litt sånn satt på spissen da, så har vi jo vært det lenge, veldig reduksjonistisk. Og du kan si det har vært et behov vi hadde for å skille oss fra religion og dogmer tidligere, ikke sant? Og så trenger man å ta litt avstand fra det, og så da nå er liksom ungdomsopprørstiden begynner å nærme seg slutten, og vi kan se mer på, ok, kanskje vi kan møtes igjen da, spiritualitet og vitenskap, helhet og partikularitet, vakuum og, eller space og materie, da, for å si det på den måten. Så vi som sivilisasjon så har vi forståelse for elektromagnetisme. Den mestrer vi. Forståelsen vår av elektromagnetisme har forandret verden selvfølgelig. Sant? Vi har internett og vi har data og lys og alt.
Alt det har kommet fra elektromagnetisme. Vi en civilisasjon basert på den teknologien, og elektromagnetisme har vi koll på. Vi forstår den kraften. Ja, mestra. Mestra, riktig. Gravitasjon, derimot vet vi ikke kilden av enda. Nei. Det nettopp denne diskusjonen vi har hatt nå, ikke sant? Og man kan jo se for seg, hvordan vil en civilisasjon som mestrer gravitasjon sette ut? Hvordan vil en civilisasjon som forstår at alt er et uttrykk for det samme, at alt er egentlig ett, at vi er informasjonssamlende entiteter, hvordan vil en civilisasjon som kanskje kan bare bevege seg fritt i galaksen, og forstår at liv er universets måte å lære om seg selv på, det ville kanskje vært i deres interesse til og med å lage liv på mange forskjellige planeter for å akselerere den læringsprosessen som universet er i. Da. Man kan se på den måten, men også hvordan byggverk og hvordan ting kunne vi bygd på jordkloden, og hva kunne vi brukt livet vårt til om vi hadde uendelige ressurser. Da. For det er jo tilfellet, hvis man har kontroll på gravitasjon, så er ikke vi det samme lenger. Nei. Da blir vi noe helt annet. Vi er ikke bundet til den planeten i det hele tatt. Vi har uendelig energi, uendelige ressurser. Vi ville blitt noe annet enn det vi er nå. Og det er tegn på at noen eller noe på jorda har hatt veldig liten, eller jeg vil si, har hatt kontroll på gravitasjon før. Da snakker jeg om pyramidene, og disse enorme byggverkene du finner i Sør-Amerika, Chile, rundt omkring i verden, megalitiske steiner og sånne ting som er flyttet på og gjort utrolige ting med. Det er noe der i historien vår som ikke stemmer helt med hvordan vi ser på det i dag, tror jeg da. Og jeg mener det er masse indisier på det. Det er liksom, du har 600 forskjellige kulturer som snakker om det samme, at før denne katastrofiske flommen, før denne katastrofen, så var det liksom for 2000 år siden, så var det en annen tid hvor englene var iblant oss, eller hvor det var Guds sønner, eller de fra himmelen, eller det er masse forskjellige stoffer, ikke sant? Noen kom ned fra himmelen, bla bla bla. Hvis man går litt i litteraturen, så finner man ganske mye av det. Og vi velger å tolke det som mytologi og symbolikk nå, men det kan jo mulighet til å kanskje være mer konkret enn det vi tror. Jeg vet ikke, men det, selvfølgelig, men det er såpass mange anomalier når det kommer til spesielt Egypt, da, for å velge ut et sted, at det bare henger ikke på greip at de skulle bygge pyramidene som noe av de første byggverkene mennesket gjorde, sånn i organisert stor skala. Med den presisjonen og den mengden masse som har blitt flyttet på den angivelig så kort tid, er helt usannsynlig. Helt virkelig. Altså, hvis man studerer pyramidene, jeg synes det er sprøtt at ikke flere... Det er jo en Børge som er mer interessert i det nå, men det er mye der altså, som er veldig interessant. Mm. Pyramidene består av 2,3 millioner steiner. De veier i snitt 2 tonn hver. De er fraktet i noen tilfeller 10-20 kilometer. Nei, kanskje mye mer, jeg husker ikke helt. Langt i hvert fall. Den skal angivelig ha blitt bygd på 20 år. Du kan bare gjøre et enkelt mattestykke. Du kan dele antall steiner på den tiden det ville ta å plassere hver stein. De måtte ha brukt, liksom, hvis de jobbet døgnet rundt, da, disse veldig motiverte slavene eller skattebetalerne, eller hva det var, farmers, som kanskje er den siste teorien, skal ha plassert 2,3 millioner steiner på 20 år. De må ha brukt 4 minutter omtrent på hver stein, jobbet døgnet rundt, og endte opp med... Ja, med tanke på hvor mange som levde der på den tiden. Og ja, nå snakker jeg om selve byggverket. Selve byggverket, ja. Det består av... Du kan regne deg frem til hvor lang tid man må ha brukt på hver stein. For teorien er jo at det har blitt bygd på 20 år, for det må ha blitt for at han Tutankhamon, eller... Jeg husker ikke hvem det var bygget til, det var kanskje ikke han. Men, en av de... Ja, jeg husker ikke navnet hans, men at han skulle bygge det som sitt eget gravkammer, da, han må jo rekke å bygge det før han dæver, ikke sant? Så, det må være for lenge parkering. Gjør det. Back to reality litt. Mm.
Så for at han skal kunne ha bygd byverket så, før han døde, så, så må han ha bygd 20 år da. Men, så det, den modellen er dårlig, vil jeg si. Og ikke bare det, liksom toppen av pyramiden er plassert på det perfekte midtpunktet omtrent. Det har kanskje en centimeters avvik fra det perfekte midtpunktet av en 1000 kvadratmeter stor base. Altså, hvis du skal bygge, starte med et steinfundament og beskjære hver stein, og så jobbe det opp til det midtpunktet, bare en feil på nedre lag eller andre lag, så er du super, så er du fucked. Det er helt usannsynlig, helt, vi hadde ikke klart det i dag. Vi hadde, kanskje med helt enormt med ressurser, så kanskje vi kunne lage en kopi. Det har vært prøvd å lage en kopi i mikroskala, og det har også feilet noe voldsomt. Mm. Fordi det er ikke bare, du skal ha, et, altså bare fundamentet i pyramiden er et enormt mesterverk. Å få et flatt fundament som er så stort, og så skal du bygge det byggeverket. Og det var jo mye mer presist før, det var jo med hvitpolerte sandsteiner eller kalksteiner med en gulltopp. Altså, det bygget er ekstremt. Ja, men ikke bare det, du har også svingsten som viser erosjonsskade. Her snakker Graham Hancock også mye om. Erosjonsskadene på svingsten tyder på at det var bygd mye, mye før. Mm, jeg har også lest det. Stine. Så... Og det er ikke bare i Egypt. Nei, du har Lima i Peru, og du har Cusco, disse svære steinblokkene. Og der ser du også et annet fenomen. Steinblokkene har sånn polygonale overflater som er perfekt plassert sammen som et puslespill, ikke sant? Og når man ser på sømmene, så ser det ut som steinene har vært myke som marshmallows, omtrent, fordi de har bare sunket litt inn i hverandre. Og det er, sånne, det er små detaljer der som bare... som hadde vært ekstremt tidkrevende å lage, men som ikke hadde vært så tidkrevende hvis steinene faktisk var formet av med en eller annen teknologi som ikke vi har. Da. Jeg har besøkt også den i Meksiko. Husker ikke hva den heter nå. Mm. Men der kunne du stå på toppen av midten av den pyramiden i den byen, ruinbyen. Hvis du klapper der, eller snakker sånn som vi gjør nå, så hører hele byen hva du sier. Stemmer, stemmer. Så bra akustikk. Det også faktisk går igjen i denne trappa opp i den store pyramiden. Ja. Jeg vet ikke om du har hørt det, men der også er det sånne der, veldig sånn spesielle lydgreier. Også geometrien der inni kameran også er helt ekstrem. Og hele den historien om hvordan den... altså, hvis nok skal ha blitt utsatt for gravrøveri og alt det der. Det er mye der som ikke henger på greip, altså. Alt det der er for meg en indikasjon på at historien vår er kanskje litt annerledes enn det vi, på en måte, det narrative vi har på en måte bygd opp da, i dag. Det er jo gøy, da. Det er veldig, veldig, veldig festlig. Veldig festlig. Dette er gøy. Det, ikke sant? Og, spennende å tenke at, shit, vi vet ikke alt om historien vår. Vi vet heller ikke alt om hvorfor vi eksisterer, eller hva. Og de til og med, altså, bare for å gå liksom til utgangspunktet av livet på jorden, altså han Francis Crick, han som oppdaget DNA-spiralen, han for så vidt, det er også verdt å nevne, fikk den innsikten på en LSD-trip. Det gjorde han. Så av at, at DNA-spiralen måtte være i form av en dobbelt helix, så klart han hentet inspirasjon fra et sted nå. Det er ganske sprøtt å tenke på. Det er det. Det er veldig sprøtt. Han fant opp DNA og forstod det. Han skjønte det når han tatt LSD. Mm. Så han... liksom oppbygningen av det. Ikke sant? Ikke sant? Det er interessant. Det er litt supernatural. Det er jo det. Det er absolutt det. Han kom i kontakt med han så en annen frekvens. Ikke sant? Det er det. Som vi har snakket mye om. Og han tenker mye på de tingene. Han er dypt interessert i disse tingene. Det er klart han kobler seg på sånt. Og så får åpne opp tankebanene til nye dimensjoner. Så fant han det. Men han hadde også en teori om at, som han kalles for panspermia, at, at livet på jorden... eller det kalles for directed panspermia, at livet på jorden ble initiert av en annen intelligens. Da. Fordi han synes at han mente at DNA er for komplekst. Ja, det har jeg lest. Det stod faktisk her. Naturlig, ja. Og det stemmer overens også med fysikken vi har i dag, i hvert fall, at altså, jeg mener, det her henger ikke helt på greip. Og i hvert fall ikke at det er ikke noe, sånn darwinistisk sett, så er det ikke noen grunn til at vi skal bli få kognitive, høyere kognitive egenskaper og kjøre det risky evolusjonskappløpet. Det hadde vært mye mer overlevelsesdyktig om vi bare ble bakterier og fløyte rundt. Mm.
Darwinisme i seg selv forklarer ikke hvorfor ting skal bli mer og mer komplekst. Men jeg, ja, jeg føler at folk åpner seg mye mer for disse ideene nå, at det går an å ha flere perspektiver da, på, ja. På dette. Og det har vel egentlig vært målet med den fine morgensamtalen her. Nå touchet vi litt overfladisk på alle, på mange forskjellige punkter. Vi har i hvert fall vært innom en del. Ikke sant? Mm. Og poenget er jo at man burde åpne sinnet sitt litt. Mm. Det er mer gøy. Ikke sant? Det er mye mer spennende å si, ja, jeg kan godt åpne sinnet mitt litt og tenke litt på den måten enn å fornekte det. Ja, og det er jo, men jeg kan ikke tenke meg noe mer personlig på en måte enn å utforske sin egen historie, vår historie, hva vi er, hvor vi kommer fra, hvor vi skal, hvorfor gjør jeg som jeg gjør hver dag, hvordan samhandler jeg med andre, liksom, løfter vi hverandre opp eller drar vi hverandre ned, og hva vil vi, hvordan skal vi definere oss selv da? Det er et livslangt prosjekt. Ikke sant. Så. Utrolig hyggelig at du kom innom i dag da, Andreas. Takk, det var veldig morsomt. Håper jeg tror vi må ta en oppfølging om disse pyramidene. Ja, ikke sant? Vi kunne jo brukt en podcast på hvert enkelt tema, for den saks skyld. Fordi, nå har vi tatt over liksom det store bildet, og folk sitter sikkert og klør seg i hodet og tenker, what the fuck happened? Som en liten teaser, så synes jeg det er veldig spennende å se på historien fra, hvor det er en slags rød tråd fra pyramidene, til denne arken som ble beskrevet i Gamle Testamentet, denne utvandringen fra Egypt, og denne The Ark of the Covenant of God, hvor de frakter et eller annet veldig hellig objekt til Jerusalem, hvor det bygges Solomons tempel etter hvert, og etter hvert så kommer tempelridderne dit, og tempelridderne reiser ned til Etiopia, og der har vi funnet steiner som er ganske, og byggverk som er ganske mindboggling. Monolitter på 100 tonn som er reist opp. Er det ikke der de sier at de har et sånn skjult våpen? Jo, det har vært, Graham Hancock snakker jo faktisk med en av disse vokterne av, for han også har vært veldig på The Ark of the Covenant. Og så tempelridderne kommer til Europa, Europa får sin renessanse, og så kommer Amerika. Det er en veldig interessant historie der, som også kan knyttes helt tilbake til pyramidene, og byggerne av pyramidene, og hvorfor pyramidene ble bygget. Den historien tenker jeg vi tar den neste gang. Jeg vil veldig gjerne bli dratt gjennom den. Ja. Mm. Og den kommer også inn på litt sorte hull, teknologi. Den gjør det, ja. Alt, det er det som er morsomt. Når man ser ting komme opp i lysen, så tror jeg i større grad vitenskapen vår vil våkne opp til at alt henger sammen. Mm. Og at vi vil bli, det er den paradigmeskiftet vi er i nå, er jeg veldig positiv til. Kaos som vi ser nå i verden er jeg veldig positiv til. Det er veldig sunt, og jeg tror vi kommer til å komme ut i andre enden med en helt ny og mye mer åpen forståelse av hvorfor vi er her. Det håper jeg virkelig. Mm. Tusen takk for samtalen, Henning. Ja, tusen takk, Andreas. Det var en herlig måte å starte dagen på. Ja, jeg håper jeg ikke var for scattered about, men det er i hvert fall mange godbiter her. Det går helt fint, og jeg vil gjerne invitere deg tilbake til en podcast en annen gang. Gjerne det altså, veldig kult. Og hvis du lytter der ute, eller der ute, ønsker å støtte podcasten, så gå gjerne på patreon.com/henningsverden, eller patreon.com/henningsverden. Der kan du gi meg en liten slant i måneden, som går til å oppgradere studio og få inn flere awesome gjester og fortsette med dette arbeidet. Takk for besøket. Hjertelig takk. Gleder meg til å se deg igjen. I like måte.